Nå blir det moro her. Nå skal vi inn I... Har du lest den boka, American Psycho? Eller sett filmen? Jeg har sett filmen, jeg har ikke lest boka, men jeg hadde jo forfatteren av boka I studio her. Mm. Brett. Stemmer det? Ja. Det var, det var veldig bra episode. Ja, hyggelig. Det var veldig gøy det å dypdykke ned I American Psycho og Patrick Bateman-karakteren. Jeg møtte han samme dagen som han var her, ja, for han har holdt forelag på litteraturhuset. Ja. Men det med Sigma Male kjente han ikke noe til. Han brydde seg ikke om det. Altså, ja. Alt som har skjedd med boka og fenomen, at det et fenomen enda, at det en meme og alt det, at han forholder seg ikke til... universet og karakteren sitt ettermel og legacy. Han gir fullstendig faen av det, og jeg tror det har også litt med at når du selger rettighetene og eierskapet til det, så forsvinner også kjærligheten litt til det, og at det ikke ditt lenger, og du bare... Altså, Sigma Mail, that was from the movie, not the book. Ja. Så det brydde han seg ikke noe om. Jeg kjente ikke noe til det med toksisk maskulinitet og at han har blitt... Jeg satt en stor del til å prate om det, og bare vet at det var noe helt totalt uinteressert I. Så det var sånn, da var det bare on to the next Men noe han var interessert I, det var de rørlegeproblemene han hadde hjemme på badet. Det var han sykt interessert I. Ja, det var liksom Michelle Welbeck-aktig, at jeg var jævlig opptatt av, av sånne sånn trivielle... Det drev han å prate om på litteraturhus også. Hva gjorde det? Hvem der det som sin... Men alle mennesker seg selv nærest, ikke sant? Mhm. Så klart burde man kanskje skjønt hva vi interessert I når vi møter han? Jo, American Psycho, Less Than Zero, vi vil høre om hvor mye av boka I deg, hvor mye fra faren din, Lunar Park og sånn, ikke sant? Mm. Det ingen der som interessert I rørleggerproblemene du har pågående hjemme I huset ditt nå. Mm. Det jo ingen som interessert I det. Nei, Men det prater han noe voldsomt om da. Veldig pussy. Men hva tenker du om Patrick Bateman? Altså, hvorfor har menn lyst til å være han, og hvorfor har kvinner lyst til å ligge med han? Jeg tror det liksom, pendelen svinger alltid, ikke sant? Det kommer alltid en motreaksjon på en reaksjon, for eksempel veganisme, det har vært veldig mye de siste 10 årene folk blir veganer, ikke sant? Mm. Og så kom vi et skifte, nei, da går folk motsatt vei, skal bare spise kjøtt. Jeg går full karnivore, Jordan Peterson, du vel litt sånn foregangsfigur I Norge på det? Jeg gjør det jo bare av lyst og tro på at det enkelt, det deilig. Det vil meg vel, men Jordan Peterson en gang var jo en for å bekjempe autoimmune problemer. Eller det var datteren da. Det var datteren som hadde autoimmune sykdommer som fikk behandlet med karnivor. Men han brukte også karnivor for å komme seg på beina med et eller annet han slet med. Spiser ikke Jordan Peterson? Han spiser det samme som en løve. Han har løvediet. Har han det, ja. Det bare kjøtt og lunkent vann. Og ikke noe annet. For løver har jo ikke en spring der det får kaldt vann, eller har vannkoker eller noe. Tor Gotthaus veldig opptatt av å drikke lunka vann. Er det? Ja. Det skal ikke ha kaldt eller varmt vann, for da bruker kroppen masse energi på å jevne ut. Jeg synes det så deilig med kaldt vann. Ja, det helt nydelig. Så selv om det har vært I land der man ikke får ordentlig kaldt vann I springen, så kommer jeg hjem til Norge og bare, åh, så deilig, kaldt vann. Jeg synes alt som ikke tuklet med deg, altså sånn kaldt vann, te, kaffe. Men jeg tror det også en kulturell, med karnivore, kulturell reaksjon nå da, mot litt sånn veganisme og sånn. Jeg tror på samme måte de siste 10-20 årene så har det vært mange som føler kanskje at samfunnet har blitt veldig feminisert. Feminisert, jeg skrev det nede. Feminisert. Sjukt ord. Feminisert, og så kommer det en motreaksjon. Ja. Da skal menn gå helt andre veien. Da skal vi ha mannsidealer som Andrew Tate, Patrick Bateman helt på den andre siden da pennen svinger tilbake da. Ja, jeg tror det poeng der, men jeg tror det, når det kommer til kjøttspisingen så det jo veldig spennende helseaspekt med det. Altså sånn typ fra anekdotisk selvopplevd nivå til altså forskning og at man kan altså leve godt og lenge kun på kjøtt I motsetning til motsatt retning hvor man må lite til mye sånn vitamintilskudd, og man må legge til veldig mye I kosten for at det skal gå rundt. Da. Så det, jeg synes det veldig spennende, men det bare hvordan kroppen fungerer på kjøtt. Det bare fascinerende, altså. Men jeg vet som de som veganer, da spiste jeg jo lang tid nesten bare vegansk mat, da. Mm. Og dro på litt veganske restauranter som ikke jeg visste om. Altså. Det var jo fantastisk god mat, da. Så smakfullt. Jeg følte meg veldig bra da. Ja, mye belgfrukter og god stemning. Ja. Men tror du ikke man har også litt kulturelle strømninger uten å se det helt selv? Mm. Så hvis du spør en hipster, hvorfor har du skjegg? Ja, så sier han ikke, jo for da hva andre har det, fordi jeg hipster. Mm. Nei, fordi sånn og sånn, han har egentlig en personlig grunn da. Mm.
akkurat som vi snakket om når folk kjøper en hund som lik seg selv I utseende, så sier ikke folk jeg har kjøpt meg en hund for den ligner på meg. De sier jo det på grunn av aktivitetsnivå eller bra lynne eller de andre årsaker da, mm. som man finner seg da. Det mye sånn skjeggetrenden også, at menn blir liksom litt kjekkere. Noen menn blir litt kjekkere når de får det skjegget. At de faktisk ser litt, det litt sånn som tatovering, det sånn tatoveringer. Det et sånt fake signal på at du liksom røff og tøff. Men det du når du egentlig ikke det. Jeg håper ikke, jeg har ikke barbert meg på en uke. Har du ikke mer skjegg enn det etter en uke? Nei. Helvete. En uke? Men faren min hadde full skjegg. Jeg har barbert meg I går, ja. Gjør det? Ja, det ikke ofte jeg ser sånn her ut. Jeg ser veldig ung ut. Ja, jeg trekker av, det føler jeg ned på 30-tallet utseendemessig. På 30-tallet? Ja. Ja, men hvis du tar bort det, hvis ikke du ser at jeg tynn I håret da. Da rykker det fort opp. Du, jeg sjekket på et teknisk museum, så kan du gå opp mot en skjerm, og så skal den gjette hvor gammel du Åja? Oh, ja, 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 ja. Og da tok jeg, når jeg hadde briller på, så skjøt den opp I 40, og når jeg ikke hadde briller, så var den på 20-tallet. Så den hyggelig? Det veldig hyggelig med... Men den stilt inn til å ha litt bias også, til å gå litt lavt? Nei, jeg tror den skal prøve å gjette seg, AI som prøver å gjette seg frem til hvor gammel du da. Åja, oh, ok. Så jeg hadde fin hud da, tilvis. Det var et studie med folk på gamle hjem, for det er jo ikke noe biologisk markør på hvor gammel man hvis du får en person, og så kan du ikke vite hvor gammel den Det litt problem med illegale innvandrere, for eksempel, da, som påstår de så og så gamle. Du kan ikke vite det. Tre kan du kutte ned, så kan du telle åringene, det var 87 år gammelt. Men med mennesker, du kan ikke ta DNA-test, eller mye. Du kan ikke måle hvor gamle folk Jeg tror vi finner en eller annen metode for det, tror du? På et eller annet tidspunkt. Det kan jo kanskje, det må kanskje være noe med mitokondrien I selv, eller på et eller annet som molekylært nivå at man gjør det. Men et fascinerende studie, nå jeg ikke på toksisk maskulinitet, men jeg kom på det studiet, gamle hjem, og så får man se bilder av de som der, og så skal folk rangere hvor gamle de Ok, jeg tror han 81, ja vel. Og så blir de fraktet I det som heter tidsmaskinstudiet. De skal leve, for på gamle hjem så lever du som om du gammel. Du får servert mat, det bingo, det middag klokka 12, ikke sant? Du lever på en veldig gammel måte. Ja. Og så skal de en uke leve som de, da de var unge, så de blir fraktet til et kloster, og så får de leve som de, når de var I 20-årene. Mm. Og så det der en uke, og så kommer de tilbake, og så skal folk bedømme hvor gammel tror denne personen han ble bedømt hver 81, nå ser han, så bedømmer folk han, jeg tror han 76. Mm. Så har jeg helt klare effekter på hvordan man lever da. Ja, definitivt. Ja. Så, men maskulinitet da, så hva ligger du I det isolert sett? Jeg vil ikke klare veldig tydelige definisjoner på hvis du søker opp maskulinitet, men så det jo, hva det egentlig? Ja, jeg tenker på det, at det kan være en positiv ting, for eksempel som far da. Være en god, trygg, sterk havn for noen, liksom. At det maskulinitet, man jo det som kvinne også, da. Og om favne sine maskuline sider, hva vil jeg si? Og så det da ta vare på seg selv, andre rundt seg, lokalmiljø, ta vare på barn, sørge for trygghet, varme, husovertaket, ressurser, Men alt det gjelder vel egentlig kvinner også? Ja, det gjør jo egentlig det. Ja. Så det nok litt forskjellig I vår kultur, som så likestilt da. Ja. I andre kulturer, det nok mye, mye større forskjeller der. Så, nei, men jeg synes også det kult å omfavne litt sånn maskulinitet, macho ting. Det damer som gjør det, men jeg tar med barna mine på klatring, skating, ting som jeg driver med da. Ja. Og så når moren deres tar det med på andre ting, så føler jeg vi kan omfavne det litt. Da. Mm. Men jeg googlet bare sånn et forslag som kom opp her nå. Første så kom jeg på å skrive hva skiller maskulinitet og feminitet. Mm. Så et forslag som bare kom opp var at maskulinitet sett på som type ambisjon, akkumulering av rikdom. Det vel kanskje noe som... Det tipper jeg kanskje litt ikke... Det veldig få kvinner som opptatt av å akkumulere rikdom og penger og ressurser på samme måte. Og så feminitet caring and nurturing. Seksuell likestilling,
miljøbevisst. Ja. Helt klart, jeg har vært referanse for mange psykologer som har søkt jobb. Mm. Og så ble jeg ringt opp, referanse, så spør jeg det. Så sier de at jeg fikk, enten fikk de ikke tilbud om jobb, da ble det ikke så mye mer samtale om det. Jeg fikk tilbud om jobben, og så spør jeg, så sier jeg, ja, nå må jeg forhandle lønn da. Hva tilbyr deg? Ja, det tilbyr til meg 620. Ja, ok. Da men jeg bare sa ja, ja. Åja. Men sier damene. Ja, ja. Jeg har ikke møtt en kvinne som har sagt, og så har jeg vært referanse for noen menn, og de sier, jeg ble tilbudt 620, så da sa jeg, var mitt forslag 660 pluss fritelefon, og så landet vi på 645. Mm. De forhandler. Kvinner, ja, jeg fikk jobben, så jeg ble så glad, så jeg sa ja. Mm. Så det er kanskje en mer maskulin pengeorientering. Ja, altså, men det, altså det at det ligger sånn forhandlergen også i større grad, og at man kan hele tiden pushe, man kan pushe avtalen litt lengre, uten at det går på bekostning av ubehag, at man ikke er kanskje ikke så stor konflikt sky på det. At, ja. Det er også veldig sånn i arbeidslivet at kvinner er sånn, push er veldig sjelden veldig pushy eller så steinhare når det kommer til forhandling på den type ting at de også, jeg blir gjettet meg frem til at forskjell på kvinner og menn at kvinner også liker at det er kanskje at det er mer gemyttelig stemning at det tromfer mye av altså, egeninteressen at det ikke nødvendigvis, ja, ja, ja. Jeg trenger ikke dette ekstra kneppet opp for at vi skal ha litt rar stemning eller ubehageligheter her, at de tenker kanskje mer på omgivelsene at, og atmosfæren. Det er viktigere at atmosfæren og omgivelsene og samarbeidet er godt enn at de får viljen sin. Jeg har jo psykologpraksis privat, sant? Da må folk betale selv. Så jeg setter jo min egen lønn egentlig. Jeg bestemmer jo timprisen. Ja. Og så har jeg hjulpet diverse psykologer med å lage sin egen psykologpraksis. Hva burde du ha på hjemmesiden? Hva burde du ha ting og ting? Og så kommer det til hva skal de ta i timen? Mm. Menn og kvinner, så jeg vet jo hvor jeg har hatt de i veiledning, så jeg vet jo hvor flinke de er da, mm. Hvor gode behandlere de er, og så sier jeg du kan jo ta samme timpris som meg da, det er ingen som steiler når jeg får en ny pasient, så sier jeg det koster det og det timen, mm. 1950, ingen sier nei, det er for mye, det kommer folk da, du kan jo ta det, tydeligvis så kan man ta det hvis man er kognitiv terapeut i dag da, mm. Så sier menn ja, ok, ja, det er så bra at da, det er kjempefint, mens damene sier nei, jeg kan ikke ta så mye i timen, jeg greier ikke å leve med det å si det face to face til noen, ja. Så sier jeg, hva er du komfortabel med å ta da? Nei, 1300 kanskje, mm. Så sier jeg, men jeg vet du er like flink eller flinkere, mm. Enn de mennene. Og de er helt komfortabelt med å ta samme pris som meg. Mm. Og jeg vet at du er i hvert fall like god behandlingsrom som de. Jeg vil si, egentlig flinkere. Og så skal du ta 1300. Nei, ja, for jeg orker ikke det ubehaget da. Mm. Så noen ganger må jeg coache de og sparke de ganske hardt i ræva for at de skal steppe opp, altså. Ja. Så ja, kanskje det er noe med pengeorientering, at det er noe veldig sånn sentralt maskulint, at det er forskjell der. Men det som også jeg synes er så misvisende og feil å blande inn i alt sånn der av kjønnsdebatter er når man tar eliten av de sykeste mannfolka om det er idrett eller i hvert fall næringslivet, business, de som kommer høyest opp i topplederposisjoner som er ofte de som genererer mest rikdom og som er jobber døgnet rundt er ekstremt organiserte og målbevisste og har enorme ambisjoner og er liksom en promille av den mannlige befolkningen som bare tar det til det ekstreme, virkelig ekstreme, ja. For å bli best, størst, ja. Og oppnå makt og rikdom, de passer veldig lite inn i det vanlige maskulinitetsbegrepet, men blir da veldig ofte representantene for liksom, toxic masculinity, ja. Som da også da, man bare dytter over på resten av, skal vi si, den normale medianen av menn. Da. Ja. Og ofte er det vel det med toksisk maskulinitet, at det er motsatsen til de mennene som ofte identifiserer seg med det, menn som er litt, som ikke er i forhold, som ikke får det til i karrieren, kanskje er litt sånn incel-aktig, som identifiserer seg med det, Andrew Tate, Patrick Bateman og så videre da. Mm. Sigma male er vel en betegnelse som går litt igjen.
til forskjell fra alfa male, alfa male vet jo alle hvem hva er da. Mm. En dominerende, sosialt dominerende mann tar alt I rommet, får alle damer og så videre. Mm. Sigma male liksom den introverte varianten av alfa male. Han ikke så veldig opptatt av å være dominant sånn sosialt I et møte nå, men dominerer I livet sitt. Ja. Vinner, har karriere, men kanskje sånn, den introverte varianten av alfa male da. Jeg så Fifty Shades-filmen. Har du sett den? Jeg så den I fjor. Oh, jeg har ikke sett den. Første, jeg har bare sett første. Må vel se hva jeg andre også. Det var ikke så, jeg synes ikke det var så spennende og juicy som kona synes det var. Da. Okay. Eller damer synes det. Altså, det, bare, det noe interessante trikker. Men det rett på der. Kondomeri.no etterpå da? Nei, jeg tenkte ikke så veldig på det greiene der. Men det er noe kvinner definitivt tenner på med dette her med å bli dominert og bind for øynene og den spenningen og den ut av trygghetsbobla si, men jeg tror ikke du greier å emulere det med partneren din hvis du kjenner partneren din med 10-15 år så skal plutselig Simen liksom dra på seg et kostyme og så skal du bli beltet opp her liksom, og så det fremme altså det blir, jeg tror det liksom med nye fremmede partnere eller at det noe sånn noe skummelt og spennende og litt risiko med det, som også veldig gjennomgående med det Fifty Shades-greiene. Men han fyren da jo sånn, den karakteren I Fifty Shades jo så veldig sigma-male, sånn rolig introvert, men utrolig dominerende, intelligent, lavmelt og vet akkurat hva han vil, ikke sant? Og det var sånn. Ja, ja, ja. Så det sånn typisk lite anti-Wall Street-brautende fyr da, ja. Men veldig, veldig rik og veldig tydelig på hva han vil. Ja. Så det sånn, jeg tror det også en sånn sigma-male-karakter som egentlig har gått forbigått litt, for det veldig sånn kvinnelitteratur, kvinnefilm, men han skiller seg ikke så veldig, skiller seg veldig lite fra Patrick Bateman for så vidt. Ok, kanskje jeg må se den filmen da? Det faktisk litt interessant. Jeg slipper å lese boka da, men... Altså det ja, jeg synes ikke det, jeg tror ikke det så gærent, fordi det ikke så langt unna, jeg tror hun forfatteren pirker liksom ganske nærme sannheten på hvordan kvinner tiltrekkes av den type mann og den type underdanighet og sånt, mens den mannen ikke så veldig representativ I det store hele, tror jeg, for menn flest. Nei. Men kvinner jo for likestilling, men de vil at menn skal holde opp døra for den likevel. Det noe med den, altså jeg tror aller fleste kvinner også liker at mannen dominant, og at de sånn selektivt kan være dominerende selv. Jeg var, jeg var på et utsted når jeg var single, og så satt vi et bord, jeg en kompis, og så ble vi, var det bord ved siden av med noen damer, så ble jeg liksom utover kvelden integrert litt I bordet deres, og så ble det veldig opphetet diskusjon om hvite menn, cis-male, som de mente vi var, ganske sånn nesten litt fin det var en veldig opphet av diskusjon da hva cis-male igjen, altså, det, vi bare ta det før du fortsetter her jeg husker aldri ja, de det som skjedde var at ja, dere så cis-male, og så sa jeg cis, unnskyld meg, jeg vet ikke hva det fy faen, det så cis og ikke vite hva cis jeg bare, what, det som alkoholiker at dette kriteriene at du benekter at du alkoholiker og det så sist å si. Ja. Det en person som assigned, altså til å være mann ved fødsel, og som identifiserer seg som en gutt eller mann, og som har sex med kvinner som født, altså har blitt assigned female at birth, og som identifiserer seg som kvinne eller mann. Så det mange ting her, altså du skal bli tildelt mannlig kjønn, du skal også identifisere deg som mann, du skal ligge deg, det et heteroseks, det egentlig bare å være hetero da. Det er de fleste menn. Og de var litt sånn, ja, den hvite mannen har ødelagt jord og kolonialisme og alt mulig da. Mm. Og så litt utover kvelden, så går den der, så ble sittende sin av en ene dama, som var søt, som egentlig har vært med mest opphetet diskusjon, og så sier hun til meg, så sier hun, vil du kjøpe en drink til meg, eller? Jeg bare, what the hell? Nå vil du at jeg skal være mann, og du skal være kvinne, og vi skal ha sånn kjønnsrollemønster, når vi kanskje går over en litt annen stemning, men så det litt forskjell på teori og praksis, da. Hva skjedde med debatten I sted? Så, men det der
sigma male kan det være toksisk eller ikke, det som er kjent, tegnet med toksisk maskulinitet, men da bruker man ofte kanskje der moselovene til han der Andrew Tate da. Mm-hmm. Hvis du kjenner til de? Nei. Det jo noen strenge regler. En ekte mann, han lider i stillhet. Det gjelder både fysisk og emosjonell smerte. Ja. Hvis du klager, eller som de kaller det, syting, eller liksom crybaby, eller du en bitch eller noe, da, ja. Så ikke vises det svakhet. Mm. En mann søker ikke varme, følsomhet, komfort og nærhet. Også en mann skal bare ha to emosjoner. Sinne og tapperhet. Ja. Alle andre emosjoner er tegn på svakhet, og svakhet er uakseptabelt. Man skal ikke være avhengig av noen, man skal være helt uavhengig. Hvis du spør andre om hjelp, det tegn på svakhet. Mm. En mann skal alltid vinne. Du skal alltid vinne, enten det i sport, på jobb, i relasjoner, seksuelle forhold. Du skal alltid vinne. Mm. Så dette er jo... Så det, men er det toksisk mannsideal, eller er det sigma-male-idealet dette her vi snakker om nå? Dette er det toksiske mannsidealet, mer sånn Andrew Tate eksemplifisert da. Som definert. Jeg tenker det der, vi skal ta punkt for punkt bare med oss to da. altså, det å lide litt i stillhet, fysisk og emosjonell smerte, ikke syte, jeg synes jo det gjelder egentlig, det gjelder begge kjønn i kanskje større grad. Jeg synes jo, bare ta det moderne samfunnet og hva som faktisk er våre problemer her nå, hva vi faktisk syter og klager på, ja. Er jo helt... helt spinnvilt hva vi faktisk burde klaget på av hvordan samfunnet er organisert og alt mulig. Men vi syter og klager jævlig mye om liksom, småting. Og det er sånn der, det er sånn uting. Og det er de menneskene jeg liker aller best som bare sånn syter, det er gjennomgående syter og klager jævlig lite. Om de har mye eller om de har lite store problemer, små problemer. Men der kan jeg liksom være litt tilbøyelig, bare sånn der... ja, bitche seg litt ned. Så der, ja. På Svalbard er det ikke lov å klage, vet du? Nei. Kjenner du til det? Jeg bare kjenner til det her tur, vi har en tur i egentlig familie, at det er ikke lov til å syte eller klage på tur, for det sprer seg i gruppa. Det sprer seg? Ja, så det er veldig smittsomt. Ja, veldig, veldig smittsomt. Så du kan ikke være et sted, det er mørkt og kaldt i Norge, men ja. På Svalbard, der er det mørkt og kaldt. Mye, så du kan ikke klage, for det sprer seg, så blir det dårlig. Så det er en regel, kulturell regel der. Ja. Så det er ikke lov å klage. Og så var jeg der og holdt foredrag på en konferanse. Mm. Og så var jeg ute på byen og sånn. Det er jo det stedet, Longyearbyen er det stedet i verden med flest skjenkesteder per innbygger i verden. Ja. Har du vært her eller? Nei, jeg skal faktisk opp dit nå i juni, tror jeg. Åh, fy faen, det er et av de fineste stedene jeg har vært, altså. Mm. Herregud. Og så tenkte jeg, nå skal jeg være litt kulturpsykolog, så skal jeg gjøre litt analyse om folk klager seg ute på bar. CB, som en classic bar i Longyearbyen, det er jo litt funny, for det er så vild vest, for folk kommer inn. Du har masse klær der, det er kaldt hele tiden. Mm. Henger altså svære parkass og sånn. Og så har de rifle, så er våpenskap, eller revolver. Så du tar ut det, og så går man ned på barn da. Så det er som i Vildvesten da. Og så er det så billig, for det er jo ikke skatt, det er ikke skatt der. Yes. Vi skulle ute hele kvelden, bare drakk gin tonic til vi ble blå i trynet. Skal jeg betale regninga? Og så sier jeg liksom, jeg har fått feil regning. Det må jeg mye mer. Ja. Og de bare, nei da, søring. Eller, her er, de kunne jo tatt den prisen i vilje, de, altså, ja, det er dårlig kjøp med, man tror. Ja. Og så er jeg liksom ute og tar meg sigg og prater med folk, sånn, så skal jeg undersøke om jeg får noen til å klage. Da. En som jobber inne i kullgruene, 12 timers vakter inne i gruene. Og så sier jeg, blir ikke det ved kjel eller monotont? Nei da, jeg mediterer, og så tenker jeg på ting. Altså, ja, men hva med, er det ikke problemet at det, for det er veldig mye høy grad av alkoholisme der da? Mm. Ja, da, men da, for det, jeg fikk ingen til å klage. Mm. Hvis du går rundt i Oslo, det er ikke vanskelig å få folk til å klage over et eller annet. Nei, fy faen, men altså, det tatt det punktet der, altså det der, når det kommer til liksom de store, største tingene, hvis det er traumer, ja. Depresjoner, angst, altså sånne tunge, jævlig greier som bare langt tilbake i tid, som er sånn heavy greier, da er jeg jo helt klart på å si at da må du, gjør noe med det, og da må du liksom enten åpne opp til venner eller oppsøke hjelp hvis du ikke greier å få håndtert det. Ja. Da kommer du til å grave deg sakte. Du kommer bare til å gå inn i en negativ sykkel som kommer til å spise deg opp. Men det jeg tenker på liksom, med syting og liksom, skal vi si, lider i stillhet, både ved fysisk og emosjonell smerte, ja. Så tenker jeg sånn, det meste er jo denne hverdagstingen at vi har opplevd, vi har blitt
vært ubehagelig krangel på jobb eller blitt litt nedverdiget I et sånt lønnssamtale eller at det har vært litt sånn noen sånne kjipe ting som du bare har lyst til å, som du misfornøyd med, liksom forholdet ditt, eller om det hva enn det da, så det der en sånn klagesytetendens på mange mennesker, og det bare skyr jeg så jævlig. Og som en god kompis av meg sa, egentlig I det meste sammenhengen I livet, sånn, som han også gikk rundt liksom, og sturer og synes litt synd på seg selv. Da. Det sånn, det å synes synd på seg selv, sånn, jeg synes det litt giftig da. Og tenke heller sånn at kanskje sånn generelt I livet altså sørg for liksom, hvis du ikke føler at du lykkelig så må du få sørge for å skape din egen lykke ikke vent på at det som kona di eller barna dine eller vennene dine eller jobben din eller samfunnet skal bare fikse bare de fikser og kommer på stell så kommer lykken men altså lykken liksom fullt og helt eget ansvar da jeg synes det et godt sted å starte og da sånn det, den syting og klagingen da den legger man da ofte på at grunnen til at man ikke fornøyd med noe, at man ikke lykkelig, XYZ. Det kona, det jobben, det samfunnet, det er slit. Og, liksom, og da liksom eksternaliserer man skyldspørsmålet litt ut, at, og med syting og klaging. Jeg tror det første punktet misser ut, det litt for lite nyansert. Så ikke sant, hvis folk har vært på uttrykket øl med kompiser og sånn, så sitter han igjen og bare klager hvor teite medarbeiderne sine på jobben, som du ikke kjenner og ikke møtte dem en gang, hvor teite de og sånn. Ja. Eller Bret Easton Ellis sitter og bitcher over, nå bruker jeg ordet da, over rørleggerne LA og sånn, folk har knetisert det. Mm. Men samtidig, som vi snakket om under episoden med selvmord, hvis du brekker armen, det alvorlig, da går ikke du hjem og legger deg på rommet og gråter alene og trekker den gardinen. Mm. Du vil jo dra på legevakta. Ja. Hvis man faktisk deprimert, har det vanskelig, har det vondt inni seg, så vet vi jo, særlig blant unge menn, som det her ofte gjelder da, som vi snakker om nå, med maskulinitet, lider alene, deprimert, sier det ikke til noen, prater ikke engang med kjæresten sin om det, forteller ikke til foreldrene, og ytterste konsekvens tar livet av seg, på grunn av mangel på reach out til andre da. Så det jo litt nyansert av det som med toksisk maskulinitets- idealene, at det blir så veldig enten eller. Nei, du skal ikke være åpent andre om noen ting. Mm. Ok, men da skjer det litt over en litt bred kam da. Ja. Ja. Det jo også sånn at hvis du har disse tunge diagnosene, eller også angst, depresjon, eller PTSD, som vi skal snakke etter hvert, eller sånn, så er det jo sånn, det jo sånn som skaper sin egen lykke der også, at hvis du bare brenner inne med disse tingene her, og venter på at det skal ordne seg eksternt, så kommer det ikke til å skje. Du må begynne innenfra et sted at du tar grep og bare sånn, vet du hva, nå skal jeg åpne opp dette her, om det å skrive på sosiale medier eller oppsøke hjelp eller whatever. Da. Ja. Så er det jo da gjør du jo grepet selv for å komme på bedre track. Så helt, det klart, sånn, helt klart. Og da det ikke sånn den der, det ikke nødvendigvis sånn type å synes synd på seg selv, men det bare sånn et forsøk på at nå må jeg bare komme meg fra punkt D til FGH her. Ja, og dette sånn jeg begynner, og det synes jeg jo på en måte riktig måte å gjøre det på, men den der sytting og klaging at du ikke på et bra sted I livet, liksom karrieremessig eller ikke lykkelig forholdet ditt, og du klager og bitcher om det, fordi det et eller annet utenfor deg selv som problemet, det er toksisk? Ja, det toksisk. Maskulinitet, eller skal vi si? Det toksisk. Jeg mener jo, vi skal snakke litt om personlighetsforstyrrelser, men jeg mener jo, kanskje vi burde tenkt noe som et klagete personlighetsforstyrrelse. Folk som sånn, klager og alt. Det veldig, man skyver jo folk veldig vekk fra seg også. Det er ingen som har lyst til å høre om om hvor kjipe sjefen din som jeg aldri har møtt. Det ingen som har lyst til å høre om det. Det ikke noe interessant, det ikke noe berikende, det ikke noe stimulerende. Du gjør ikke noe med det, du bare... Det er morsomt, vi burde innføre oss makroklaging og mikroklaging. Makroklaging, okay. Det sånn ok å stønne seg av at samfunnet er sånn, altså samfunnet er sånn, ikke sant? Men mikroklaging, det hadde en kompis... som jeg bodde med I perioden etter, altså. Så han klagde så på, altså, hvis neglen han sto litt ut da, så kunne han faen meg liksom, banne på at det 15-20 minutter så gikk han og pratet og stønnet og bare, faen er neglen, altså, au, faen, igjen altså, og gikk liksom og det var sånn mikroklaging av liksom den minste ondt og vondten han hadde, det skal liksom rommet få vite om da. Altså sånn mikroklaging og folk som klager på egen kropp, det sånn, jeg digger
de som har skikkelig vondt, altså knær, rygg, et eller annet, men kriger seg gjennom det, liksom, ja, ja, ja. Som er, det har jeg sanset for, at man ikke går rundt og klager og syter på det. Det er sånn det jeg skrur sammen. Da. Jeg jo litt delagt I to ulike kulturer. Da. Mm. Klatremiljø. Hvis du møter folk, faktisk hva jeg klatret I går, ikke si hvem det da. Så møter en type, hallo, hvordan går det? Så veldig ofte det første sier, for klatring en ganske hard impact for kroppen, ja. Man har alltid vondt et eller annet sted da. Mm. Jeg har kjørt en sene som jeg rykker på den fingeren, det alltid et eller annet da. Ja. Så det noen folk, ja fy faen, dere var ute på Kolsås I går, det var helt episk, og liksom bare, wow, jeg bare, shit, vi ikke rutvikte, og jeg bare, wow, klatring fett. Og så det noen du møter, og så, nei, jeg har, hvordan går det? Nei, nå har jeg fått senebetennelse. Nei, jeg har vondt I kneet. Over, ja, jeg ikke så interessert I din sånn umiddelbar helse. Jeg, kan også, jeg har også noen greier med kroppen min akkurat nå, da. Mm. At det litt lov I det miljøet. Og så, nå var jeg I Marokko en uke akkurat nå, og surfa. Har vært I Marokko eller? Nei, vi vil snakke om det I sted. Jeg har vært I Sharm el-Sheikh. Det mitt Afrika-besøk. Så faen meg ikke ligger. Jeg ikke så mye inne I Afrika. Nei. Jeg har vært mye I Marokko, så har jeg vært veldig mye I Sør-Afrika. Ja. For det bra bølger. Men der I surfmiljøet så det ikke klaging. Det litt som Svalbard. Jeg har ikke hørt noen si, og folk har jo obviously vondt der, fått en finne kjørt inn I brystkass. Det jo også litt high impact sport da. Det liker jeg. Men det ikke klaging, det som Svalbard. Ja. Det ikke, altså, jeg føler meg litt sore her og der, det ikke det. Mm. Så det jo litt kulturelt betinget også. Ja. Men med den første dogmeregelen på toksisk maskulinitet, tenker jeg de drar litt for langt da. Ja. Det stenger jo for åpenhet. Og så det nummer to, hva tenker du om den da? Ja, hvis du en mann som ikke søker nærhet eller varme hos en partner, om det en mann eller kvinne, ja. Så da tenker jeg, det et menneske jeg ville holdt meg langt unna. Altså. Altså jeg tror, jeg kan vanskelig forestille meg at liksom ikke, om, altså, da snakker vi ikke om at du må ha det konstant hver eneste dag, flere ganger I uka, at du har behov for liksom, nærhet og kos og hele pakka der. Så folk forskjellige, at noen trenger litt, men altså, det behovet for å være I nærheten av et annet menneske, leve med et annet menneske, eller andre mennesker, ha en familie, eller være en del av noe, tror jeg liksom, ligger så dypt forankret I. Altså, at hvis du en person som skyr nærhet og varme med andre mennesker, så da tenker jeg det litt flagg for meg da. Litt rødt for deg. For deg, ja. Ja, det hadde vært en litt sånn, det ikke en idealpartner for deg. Nei, men for noen? Nei, Andrew Tate mener jo det, kvinner jo objekter for sex. Han, men skal vi tro ham på det, ikke sant? Det sånn der, det jo, altså, han så ekstremt eksempel også, ikke sant? Og han så utrolig karakter på mange måter også. Han har jo et unektelig, når du maler deg litt opp I et hjørne også, som med et image også, la oss si hvis han faktisk skulle, som de fleste mennesker, endre seg hvert femte år, eller hvert tiende år, han kommer til å endre seg han også, han kommer til å bli mer reflektert, han kommer til å lære alt, alle de blunderne han gjør nå, beholde noen ting som faktisk funker, og noen ting som måtte skjønne, dette står jeg ikke for lenger. Folk endrer seg hele tiden. Man har jo et image å liksom, ivareta også, at det blir liksom, ok, hvis det ekstreme image som server han veldig godt med damer, penger og fame, akkurat den livsfasen her nå, så gir det jo mening at da må han jo full kjøre på med image også, så på at han ikke ligger og stryker på en dame etter at han har sex, eller at han har litt på en søndag kveld, litt kosebehov, liten armkrok, og kanskje liksom... Han har også vært en liten gutt, han også bare en liten gutt som har vokst opp. Selvfølgelig, ikke sant? Han har jo også akkurat, altså, med mindre han clean, hakkegal, og mangler et eller annet sånt som de fleste andre mennesker har. Men jeg har fjerndiagnostisert han litt da. Ok. Er det lov? jeg for fjerndiagnostisering, ja. Jeg hører så mye sånn der, og nå driver det noe, og fjerndiagnostiserer Putin og Trump og sånn. Ja, jeg for det. Ja, ok. Fordi hvis det berettiget, for eksempel hvis det kommer en pasient på kontoret mitt, og vi har, la oss si, 5 timer, og jeg gjør noen skid, noen kartleggingsverktøy, utredning og sånn, så kan jeg si, ja, han har narsisistisk personlighetsforstyrrelse, ja, du har gått til psykolog, blitt utredet, du har fått en diagnose, sånn som han viser selv. Nå har ikke jeg møtt Donald Trump, for eksempel, eller Karl-Ove Knausgård, eller han har møtt på Last Train, faktisk.
Så jeg har ikke hatt de inne på kontoret, jeg har ikke gjort noe verktøy på de, men jeg vet enormt mye om de. Mye mer enn hvis jeg hadde hatt 50 på psykologkontoret. Mm. Jeg har enormt mye kunnskap om de, og jo psykolog. Så jeg tenker at man da kan stille diagnoser ganske korrekt på folk da. Mm. Jeg har 0% tvil om at Donald Trump for eksempel har narsisistisk personlighetsforstyrrelse, det vel opplest og vedtatt da. Med Andrew Tate så har vel han nummer som heter Dark Triad. Hva er det? Den mørke triade, kjenner du til den personlighetskløstre? Det var den. Dark Triad? Det er så mørkt ut. Det er mørkt. Det er en triade, det er den første er psykopati. Mm. Nei, vent da. Det første er narsisisme. Ja. De er selvsentrerte, egoistiske, setter egen tilfredsstillelse foran andre sine behov. De er narsisister. Alt handler om de. Ja. Andrew Tate, check på den. Ja, men kan vi også, jeg blir så irritert når man gjør sånne her ting som binære, for jeg tenker at narsisisme er, liksom, det er grader narsisismen i annakser, at vi er jo narsisister alle sammen, men vi er ikke på, det er 0-100 nivå her. Hvor han sannsynligvis ligger mellom 90 og 100 ja. Som veldig mange også veldig mange kjendiser gjør ligger veldig høyt på narsisisme ja. Åpenbart altså, jeg tror alle mennesker som tar bilder av seg selv så snur mobilen den veien på seg selv det altså sånn, litt sånn lite knepp opp med narsisisme enn de som tar bilder andre veien du må jo per def være litt narsisist for å drive en egen podcast ja, jeg kjøper den eller møte opp i podcast Ja, jeg tror at folk er veldig interessert i alt det her som jeg har tenkt på. Du må jo per def være litt narsisistisk. Ikke sant? Så det jo et, men det vel nok ikke binært, men for Aaron Tate så det nesten binært, for han så høyt opp på skalaen. Mm. Han jo helt per def narsisist da. Ja. Uten at jeg møtte han så vet jeg at det det. Det ikke noe mindre gyldig enn at jeg skal ha den på psykologkontoret. Vi kjenner den jo bare gjennom den offentlige personen da. Hvis man da skal si sånn, ok, det så mye volym av den offentlige personen at vi kan gå ut fra at det at vi kjenner den. Ja, jo, vi vet jo ikke. Jeg har ofte hatt pasienter, og så henter jeg det på venterommet. Mm. Og så de litt sånn som han. Veldig bryske, Breitling, klokke til 70 000, sharp Armani-dress, advokat, liksom utstråler bare sånn ultramaskulinitet da. Ja. Og håndtrykk som nesten knuser hånden med liksom. Ja, hei. Så ser jeg, kom inn på kontoret. Og så lukker jeg døra på kontoret, så setter de seg ned. Nei, jeg er så redd for at... Og så er det en liten gutt som sitter der? Mm-hmm. Da legger han vekk alt det der fasadegreiene da. Ja. Så kan nok, det er nok en liten gutt inn i en rotate også. Men uttalt skårer man høyt på... Så Dark Stride nummer 1, narsisisme. Ja. Nummer 2, machiavelliansk stil. Ja. Du manipulerer folk, du lyver, du lurer folk, du fører folk bak lyset. Med et formål om å oppnå et eller annet. Du skal oppnå noe selv. Machiavelli fra Fyrsten, den boka. For eksempel, som vi snakket litt om Checking Neil Strauss, The Game. Mm. Du går bort til den fineste dama på barn, ja. Og sier til henne, hei, du er blant de 20 fineste der. Mm. Hva? Fader? Du gjør det bare for å manipulere henne. Din intensjon er å få henne til sengs. Mm. Så du har machiavelliansk stil i omgang med andre mennesker. Det er sant, trafficking. Hvor machiavelliansk kan man bli? Andrew Tate er jo helt på toppen her av skalaen. Mm. Så det nummer 2. Nummer 1, narsisisme. Nummer 2, machiavelliansk stil. Nummer 3, psykopati. Ja. For folk blir ofte bremset av det hvis de har et moralsk kompass og bryr seg og er empatiske, så er det en sånn brems mot å utnytte andre. Hvis du er litt psykopatisk, du har lite empati, du har lite moral, regler og lover, det for suckers, det for andre mennesker. Mm. Det ikke for meg. Du er litt psykopatisk, så har du Dark Triad. Ja. Den tror jeg han har. Så psykopati er jo sånn at du... er det nyanser? Det må jo være på en måte grader av psykopati også. Tror du det binært, eller? Jeg kan snakke om psykopati i 5 timer, så er det farlig å begynne på det. Ja. At det binært. Det både binært. Kan du ha litt empati og, til om mennesker og mye? så kan du. Ja, det ganske komplisert, for det er både binært, og så kan det være ganske situasjonsbetinget. Mm. For eksempel kan en mann være forretningsadvokat, nå karikerer jeg litt da, gå på jobben, være beinhard i forhandlinger, være en haj i møter, og skruppeløs og nesten gå over like og sånn. Og så kommer han hjem,
og så hjelper han barna med mattelekse, og kjempekjærlig, snill, lager vafler, en varm og tenksom mann. Så det ikke bare binært, det også veldig, kan være situasjonsbetinget da. Det empati, det du beskrev nå, egentlig? Hva? Det du beskrev nå, kom hjem og liksom være en kjærlig... Lage vafler? Og bry deg om barna dine, og sette deg ned med de, og... Jeg vet ikke om det empati, da. Nei, men også at du, kanskje du en haj på jobben, la oss si det advokat, jobber i militæret, du går litt over lik, men så har du en kompis som har et dødsfall i familien, eller han har gått med et vanskelig brydd, så har du en kjempegod støtte for han. Ja, da må du komme bort til meg, skal vi prate, skal vi gå en tur, og faktisk lytte på han og hjelpe han da. Så du kan være empatisk på noen områder, ikke på andre. Men det jo evnen til å sette seg inn i hva andre måtte tenke og føle. Ja. Det vel det som at hvis du overarbeidet, og du sliter som faen, så kan jeg tenke sånn, hvordan det liksom, skal jeg prøve å sette meg i hvordan din verden og hvordan det å overarbeide, og hva det faktisk medfører. Altså bare prøve å kjenne, liksom, kan jeg kjenne igjen, eller har jeg noen eksempler i livet mitt som kan minne om det du lever i nå, ikke sant? Som prøver å finne noen referanser og prøve å forstå andre mennesker, gjøre sitt beste til å forstå hvor den andre og hva de strir med og hvor de står i livet. Noen form for autisme så mangler det jo den evnen til å sette ting fra andres perspektiv. De kan det ikke. De liksom har ikke den kapasiteten. Psykopater kan sette ting fra andres perspektiv, men de driter i det. Ja. De bryr seg ikke om det. Ja. Det jo en barnepsykolog, Piaget, kjente han, som har en metafor om, som jeg tenker er ganske fin, om fjelltopper. Det vil si når man blir født, når du blir født, eller jeg, eller alle, så man veldig egocentrert. Barn det. For eksempel barn 4 år, vokser opp fra en drøm, og så forteller de moren og faren sin, ja, sånn, så tror de at moren og faren vet hva som har skjedd i drømmen. Eller barn snakker i telefon, så sier de, se på den der, se på det bildet med han med piano, så skjønner ikke de han i telefonen, ser ikke det bildet. De bare på sin egen fjelltopp. Da tenker jeg det en sånn alpefjelltopp da. Og så blir barn litt eldre, hvis de ikke har autisme, eller sånt, så utvikler de evnen til å skjønne at andre er på en annen fjelltopp. Jeg kommer hjem, og så har jeg vært i barnehagen. Mamma vet ikke hva som har skjedd i barnehagen. Hun har vært på noe som heter jobben hun i dag, og hun liker ikke spagetti med jordbærsyltetøy som det beste. Hun vet, da begynner hun å skjønne andre folks liv for et annet perspektiv enn seg. Hvis jeg på min fjelltoppferie, for eksempel, jeg psykolog, jeg har opplevd det og det, jeg drømmer om det og det, jeg føler for noe sånn og sånn. Og så kan jeg, sant, det grunnlaget for empati, har en kompis, han har opplevd kjærlighetssorg, da kan jeg midlertidig gå ned fra min fjelltopp, og så kan jeg gå opp på hans fjelltopp og sette meg litt inn i hans sted da. Dessverre så går kanskje folk opp andres fjelltopper av litt feil motivasjon, psykologisk sett. Mange grunner da, for eksempel sosial angst, så går folk på jobben, og så er de på andres fjelltopper, for å prøve å tenke hva andre folk tenker, for å oppføre seg ut fra det, for å bli likt da. Eller mest for å ikke bli mislikt. Eller en pasient jeg hadde nå, hun har lyst til å studere sosial antropologi, og dra på sånn feltarbeid på en øy, jeg husker helt hvor det er, i Guinea eller noe. Mamma og pappa vil at hun skal begynne på JUS. For det er en trygg, solid utdanning. Og du kan jobbe i onkels advokatfirma når du blir stor. Det er mamma og pappas fjelltopper kan også være en veldig sterk faktor. Da. Så man kan være på andres fjelltopper av empatiske grunner, eller av litt sånn usunne grunner, men det som med Andrew Tate og toksisk maskulinitet er, jeg er ikke på andres fjelltopper. Jeg er bare på min egen. Ja. Som også er litt sånn dark triad greie da. Ja, men det er interessant, altså, men er han blitt sånn? Er han født sånn? Eller bare spiller han sånn? Jeg vet ikke. Psykopati er jo ganske arvelig. Jeg vet ikke om han det genuint. Hvis du driver med trafficking, så må det være litt psykopatisk da. Men det jeg liker er sånn der, at hvis man greier med sånne personer som blir så utrolig store i offentligheten og utskjelt, at hvis man greier å finne faktisk noe de har sagt som som de er enige, som de eller synes positivt, eller som faktisk de har et poeng. Ja. Det jeg synes at de menneskene lytter jeg mye større grad til enn de som lager sånne anti-glorie-effekter på mennesker. Sånn som bare at alle sider med Andrew Tate er negative. Absolutt alle. Ja. Alle sider. Jeg tror, som jeg har sagt flere ganger i podcasten her, alle de drøyeste menneskene opp innom historien, fra seriemordere til presidenter, krigsledere, massemordere. Altså, du kommer til å finne mange ting i livene deres som du har til felles med deg. Ja. Sannsynligvis.
Og så det ganske mange ting som skiller deg fra dem, men også det mange, mange ting som at du faktisk vil like hunder da. Veldig glad hunder, du og han massemorderen der for eksempel, eller ja. Så det veldig ubehagelig da, at det finnes mange felles berøringspunkter som og kanskje også faktisk enigheter for eksempel, at det sånn ta en massemorder som sitter inne i fengselen nå i Norge da, som kanskje har noen tanker og ideer om EU som du faktisk enig. Ikke sant? Bare sånn, oi ja. Faen, det var litt ubehagelig. Eller, så, jeg enig ja. Med han om EU-spørsmål. Faen, da må jeg tenke meg et om her. Det blir guilt by association, ikke sant? Eller spille sjakk med han, og så var han veldig morsom å spille sjakk med. Ja, jeg tenkte på mange ganger. Bare pedofil. Ja. Jeg tenkte du sitter liksom med en av verdens drøyeste pedofile mennesker, og så plutselig finner du et felles samtaleemne som får dere begge til å le av den samme tingen, at dere på felles sted og begynner bare sånn, og finner en god tone med et menneske med et verdigrunnlag som du bare avskyr. Jeg har lest Min kamp 6 for ikke så lenge siden, har lest i Knaus. Ja, første. Du har ikke lest andre? Nei. Og det, 6 er den beste, synes jeg. Mm. Hvorfor det? Veldig interessant om Adolf Hitler. Oh, ja. Som jeg alltid tenkt på som en 100% ond person. Hitler. Ja, for du tenker at mennesker er onde, at de ikke gjør onde ting? Nei, ikke etter at jeg leste boka, for da synes jeg litt synd på han. Ja. Dårlig, vanskelig oppvekst, kronglete, prøvde å komme inn på kunstskole. Ja. Og så til og med i begynnelsen av 20-årene, så vet man ikke, det er få mennesker som er så biografisk dekket som Hitler, men da er det et par år man ikke vet helt hva han gjorde, for han levde på gata, og han ble observert for eksempel i suppekjøkken, sånn hjemmeløse som står i suppekjøkken, Der stod Hitler og bodde på gata alene. Tenkte jeg. Vil du reise tilbake i tid og drepte han der, ikke sant? Vil du gjort det? Ja. Når vil du drepte han som baby, hvis du kunne? Eller en liten søt baby? Jeg har sagt det flere ganger. Jeg hadde adoptert han, og så har jeg gjort han, brukt intellektet hans til noe som verden kunne fått bruk for. Du kan jo snakke med Hitler nå. Har du fått med deg det? På AI? Ja, det kan du sikkert. Men det blir, ja, ikke sant? For genuint er det. Jeg hørte en samtale om, det noe som heter Historical Figures GPT. Der det matet en all personale. Vi har enormt mye personlig informasjon om Hitler, og John Lennon, og Jesus og Napoleon. Det er 10.000 figurer du kan snakke med da. Ja. Og du fikk litt feeling at du snakket med Hitler. Det er ganske litt. Ja, men jeg skjønner hva du mener. Og når du snakket med John Lennon, så var det litt sånn, yes, han altså, men det blir for meg på turn-off nå, at det er 100% maskinlært da. At det er akkumulasjon av informasjon og ja, men det er deres personlighet. Det er sånn de ville svart. Det er ikke sånn AI tenker et steg videre, bare hva med det jeg vet, hva antar jeg at denne personen ville ment om disse tingene her, som er usikkert da. Ja. Altså sånn disse kreative antakelser om Hitler for eksempel, som ville overraske deg. Jeg tror det er veldig lite de samtalen som vil overraske deg. Jeg ble litt overrasket over den samtalen med Hitler, for han var så kald. Han var liksom så rasjonell. Det var liksom en slags kjølighet der, som tok meg litt på senga. Jeg har alltid sett i talene med han er så flammende, rasende, ragende, karismatisk. Han var så kald og rasjonell. Det er jo maskinlæringen har liksom absorbert og akkumulert den informasjonen. Da. Det er det som jeg synes er poenget. Men jeg har jo, den Hardcore History 1 begynner jo hvordan den første verdenskrig utspiller seg da, fra liksom forspillet til, til utløsende Frans Ferdinand drapet. Okay. Så er det jo en ung østerriksk student som skriver en tekst som han leser høyt fra, som er en sånn type, en veldig bekymret tekst om hvordan verden, eller Europa er i ferd med å liksom eksplodere, at det er alt for altså en høyantennelig situasjon politisk i Europa, som er veldig sånn spot on, og veldig god analyse av den politiske situasjonen i Europa. Hvem var det som har skrevet det? Det var jo Hitler, i sine yngre dager, som var bare sånn der, oi, og så ser han på sånn, den teksten, den var skrevet av Hitler. Og det er liksom litt ubehagelig å kjenne på at man er helt enig med det han skriver der. Ja, ja. Som er ganske reflektert, ikke sant? Så det er sånn, det er litt sånn pussy at jeg tror vi bare fungerer med at liksom onde mennesker, altså mennesker som har gjort onde ting, er veldig mye behagelig å bare kategorisere som onde, sånn at vi bare kan dytte dem bort, altså ha dem i den båsen her, og så bare
lever vi livet videre uten at vi kompliserer for mye, sånn som vi gjør filmer, ikke sant? 100% onde antagonister. Ja, ja, det jo litt sånn, ting det passer liksom ikke inn, det blir inkongruens da. Hvis du har et hår på hodet, så jeg, her har jeg et hår, ok, fint. Hvis jeg har det samme håret i suppa, det et problem. Identifiserer meg seg med noen bestekompis mener, det jo helt fint. Identifiserer seg med noe hitlimitet, og da var det helt gærent da. Tenk om du skulle tillagt liksom, terroristen i Die Hard-filmen, liksom noen litt sånn empatiske sider, at de plutselig bare liksom følsomme, at de bare sånn... Jeremy Irons? Ja, at bare sånn, de plutselig bare sånn gjør noe helt sånn out of... Sånn, eller sånn, i som ikke ondt da, som faktisk har et sånt veldig flott, humant aspekt. Men de har noe godt i seg det, for det ikke 100% folk kan være høyt opp på skalaen på Dark Drive eller noe. Ja. Men det ikke på 100, jeg tror ikke Andrew Tate det heller. Så alle folk har noe godt i seg. Så Andrew Tate... Alle folk har noe ondt i seg også. Ja. De hadde sannsynligvis løpt inn i det brennende huset, kanskje redda... Et eller annet, et barn. Jeg hadde litt rar opplevelse med, apropos Franz Ferdinand. Du vet han som skjøyt han? Gavrilo Princip? Ja. Jeg var konsentrasjonsleir, Tresenstadt, som var kjent konsentrasjonsleir i den andre verdenskrig, så på liksom hele forferdelighetene der da. Og så var det en celle som var helt annerledes enn de andre. Og så spurte han, det var en guy der. Nei, her satt han som skjøyt Franz Ferdinand, Gavrilo Princip. Åja. Så han ble buret inne? Så han ble buret inne i et eget fengsel. Det var bare han som satt der. Det var sånn høyrisikofange. Så det var et eget fengsel til han. Bare han. Og så ble det brukt igjen under 2. verdenskrig som konsentrasjonsleir. Meg bekjent så var han en del av en gruppe soldater som, jo, som planla ditt attentat mot Franz Ferdinand. Og det er helt tilfeldig. Altså, det drapet på Franz Ferdinand, altså bare historien bak det, hvor tilfeldig det er. Fordi han missa jo... muligheten til å drepe han, og han skulle jo dra hjem, men så greier Franz Ferdinand å kjøre, altså sjåføren å kjøre feil, og så skal de snu i gata, og bli stående på tvers i den veien, tilfeldigvis der hvor han står. Han har egentlig, gitt opp og skal på vei hjem, og da ser han så bare sånn, hva er de faen er de driver med? Den bilen står på tvers, og de er på et rett på, så han løper bort og plaff, plaff. Hvor syk, altså, det er sånn, det som antenner som første verdenskrig er bare sånn en helt utrolig tilfeldighet av en, at Franz Ferdinand kjører seg fast i gatene i, det visste jeg ikke. I Sarajevo. Ok, men er vi på punkt to? Ja, nå gikk vi jo veldig du var på Dark Triad. Ja, på Dark Triad. Men vi gjorde oss vel ferdig med den, gjorde vi ikke det? Vi kan hoppe tilbake til det som er toksisk mannsideal, at en mann skal bare ha emosjonene sinne og tapperhet. Altså, jeg synes jo menn skal ha både sinne, aggresjon og tapperhet. Det er jo det er jo kvaliteten med mann, men som man formulerer som at man bare skal ha det, at det utelukker alle mulige andre ting, det synes jeg jo med den ordlyden der, så gjør man da sinne og tapperhet til noe liksom, litt negativt hva heter det, negativt ikke kontekst, men konnotasjon mens i hvert fall tapperhet er jo en noe vi alle burde etterstrebe. Ja, det er vel bra begge deler, og du trenger begge deler i livet. Det er ikke bra å bli for servil og underlande og la deg bli overkjørt fordi du ikke har greia hand og trøkk og kunne bli forbannet innimellom for å forsvare deg selv eller andre du er glad i. Problemet er vel bare, du skal bare ha de emosjonene. Du skal være sånn tøff mann, slåss, MMA, tapper et sinne, men du skal aldri vise glede, tristhet, at du er redd. Alle som driver med kampsport har vel mestret dette her med å vise svakheter og forbedre svakhetene sine. At det er en veldig ydmykende prosess å komme inn i kampsport, er det ikke det? Sånn typ at du må akseptere tap med sindighet og bygge på deg. Altså det er et utrolig selvbyggende prosjekt å være i kampsport, for det er så utrolig ydmykende å bli fysisk dominert av en annen mann eller kvinne. Da. Ja. Men problemet er nok bare man skal bare ha de emosjonene. Andre emosjoner, det er tegn på svakhet, og hvis svakhet, det er uakseptabelt. Det blir jo problem for alle. Er jo litt redd, Andrew Tate er også litt redd innimellom, og litt usikker og sånn, men han kan ikke vise det. Det er jo å vise svakhet i de avgjørende situasjonene. Det er vel
det kan jeg være litt enig at du vil ikke ha en leder eller en far eller en skikkelse som opp til som tviler eller nøler i det viktigste når den viktigste avgjørelsen skal tas, er en beslutning eller skal agere, men at du skal vise svakhet liksom ellers, at det ting du ikke mestrer, at det som typen dette her kan jeg bli bedre på, dette her er ikke mitt felt, dette kan jeg ingenting om. Ja. Det mener jeg jo at det styrker jo folks tillit til deg, at du er åpen på hvilke ting du ikke mestrer i livet da. Har du sett den nye Succession? Eller? Jeg holder på. Jeg så første episode i går. Ja. Det er litt typisk de hengehuene, jeg vet ikke, de der barna da, de skal lage et nytt medium, eller skal de ikke det, eller skal vi gjøre det, eller skal vi ikke gjøre det, og frem og tilbake, og skifte mening, og så mener den ene det, og så mener den dama det, og så... Det greier ikke å koke ned til noen ting da. Og så er det klipp over til han Logan Roy, han faren. Fuck this shit, we're doing this! Og bare går rett på spørsmålet lokomotiv da! Fuck this business! Sånn er han da. Ja. Så skjønner du hvordan han har laget et imperie da. Og hvordan de aldri hadde greid å lage det fra scratch da. Nei. Selv, for han har den... Han har de styrkene. Jeg mister ikke ofte sånne folk som er kommet opp, som ikke arvet da, som er self-made milliardærer, er liksom nesten gjennomgående. Clean, hakkegale, kyniske, og ut av en annen verden. Altså, du kommer ikke opp på det nivået uten liksom å få deg noen uvenner på veien. Da. Jeg vet jo hvertfall om noen, jeg vet ikke om jeg blir saksøkt hvis jeg fjerndiagnostiserer kjente norske forretningsmenn, men... Godt spørsmål. Hvis du tenker på hvert fall et par redere eller folk som har gjort seg veldig rike, ja. Som har gått ganske over lik. Ja. Jeg tror ikke jeg kan si hvem det gjelder, men folk kan tenke seg det. Det er i hvert fall et par stykker som er ganske dark tried. Ja, det vil jeg tro. De er narsisister, for sure. De er veldig makiavellianske. De er psykopatiske. Flere av de er uten tvil, altså. Det er jo helt klart satt andre menneskers liv og helse i fare for at de skal tjene penger. Men det er jo nyttige evner, holdt jeg på å si, det er nyttige sider å være på den måten der når du skal ta disse avgjørelsene som jo både vanlige mennesker eller normale mennesker vil vege seg for, fordi altså det føles moralsk feil eller etisk feil av rette årsaker, mens disse personene vet liksom, okay, jeg skal få formuen eller denne bedriften her til å fungere, eller hvis vi skal lande den avtalen her, så er det dette som må gjøres. Det er ikke noe annet å tenke på. Og da tar jeg den beslutningen, da gjør jeg det. Ja, så han... 50 000 mennesker oppsagt. Ferdig med det. Han, Logan Roy, er nok ganske dark triad da. Ja. Og de menneskene der tror jeg altså, det er de mennesker vi egentlig vil ha i førersetet når vi kommer i krigssituasjon. Altså vi vil ha vi vil ikke ha Chamberlain, men vi vil ha han godeste Churchill. Ja. Altså vi vil ha, når vi er liksom, når det er alt står på spill, så vil vi ha de som kan faktisk har ballene til å ta de avgjørelsene som kan være de vanskeligste å ta, at ok, jeg offrer 50 000 mennesker her for å redde 60 000 der, den tar jeg, det er på min kappe, det er bare sånn Dette ligger på meg, men du vil ha den lederen som har ballen ut å ta de avgjørelsene. I mange situasjoner så tror jeg det er sant at folk som er litt sånn dark tried vil triumfere da. Som han i Succession eller Andrew Tate har blitt en suksess på en måte, men i veldig mange yrker og situasjoner så vil de samme personlighetskløsser bare skape problemer. Hvis for eksempel skal være barneskolelærer og være veldig høy på dark tried, så vil du falle gjennom en gang da. Jeg vil si, altså, hva ville Jordan Peterson og Andrew Tate vært uten media som deres motspiller? Altså, det er jo å tenke på, som, i hvert fall med Andrew Tate, altså, jeg hadde ikke fått med meg før langt ut på sensommeren i fjor at liksom, dette var noe alle snakket om. Og, det er ikke godt meg. Liksom. Og så begynte media plukket opp på høsten og bare pumpe på da. Ja. Og da så det hjelper disse personene her utrolig fram, bare Jordan Peterson også, hvor mye han har liksom vunnet på å herje med meningsmotstandere som prøver å eksponere han negativt konstant gjentatte ganger. Ikke sant? Og det så er det sånn hvor tenk hvor mange personer som ikke har havnet liksom i det største eksponeringslyset av den grunnen at media liksom ignorerer eller ikke vet om det, eller ikke bryr seg. Nei, for de spiller veldig på det. Det er jo nok av disse menneskene der ute. Selv nå med den pågående saken med Trump, med disse her pengene gatt og pornoskuespillere og sånn, det får så stor oppmerksomhet at Joe Biden, alle vet at han skal gå ut nå og si at han,
når det her blir sluppet, så har han kanskje gått ut og sagt det da, med at han skal stille til gjenvalg. Men han kan ikke gjøre det nå, for hele nyhetssyklusen handler bare om Trump. Mm. Så selv en sånn enorm nyhet som vanligvis hadde vært første side overalt, han skal stille til gjenvalg, det kan ikke han gå ut med. Så han holder, må bare holde til den saken ferdig. Mm. Så Jordan Peterson, Joe Rogan, alle disse... Ja. Joe Rogan jo også, mine, en helt vanlig amerikansk fyr. Jakter, så nysgjerrig på, på informasjon, men bare har en, en evne til å kunne snakke med hvem som helst. Ja. Og få folk til å åpne seg opp. Da. Ja. Og folk elsker å prate med han, og folk elsker å høre på han. For det sånn, og er liksom, det er ikke noe veldig unikt med Joe Rogan som person, tenker jeg. Han har jo ikke noen sånne ekstreme kvaliteter. Det er bare et, nei, er en match i tida på en måte, hvor, hvor innholdet også, på hans interesser, er veldig sammenfallende med hva som er populært av andre. Og han er nok ikke noen dark triad-fyr heller. Altså, han er ikke det, men han er, nærheten. På Big Five så... På Big Five så er han nok han ganske høyt over gjennomsnittet på openness to experience. Han er veldig åpen for å ta inn allting, og det synes folk det morsomt da. Ja. Og så er han sånn, han har 127 IQ. Oi, har han sagt det? Ja, han har testet det seg. Ok. Har du tatt IQ-test, eller? Ja, det er lenge siden. Jeg hadde en sånn Mensa-app som jeg tok på fly, alltid på flyet før. Ja. Men den ble bare høyere og høyere jo oftere jeg tok den da. Så det, sånn, det var jo... Jeg har ikke tatt en legit... ikke den ordentlige testen. Vice-testen? Veksler scale? Jeg tror jeg trener den opp på den appen, sånn at jeg virker... Ja, det blir litt som sjakk, da. Ja. Du skal bare egentlig ta Vice. Det kan du, du kan jo gå til en neuropsykolog, det tar 2-3 timer, ta Vice, Veksler Adult Intelligence Scale. Jeg vet ikke helt om jeg har lyst til å få den i ansiktet. Så får du tall. Alt er sånn, tenker jeg, sånn at du er litt... At du får svar på at du er litt dummere enn du egentlig trodde. Det er sånn... Men Taleb mener jo at IQ er jo den største... Liksom, skammen vi har gående i psykologiens verden, eller hva skal jeg si da. Hæ, hvem mener du? Nassim Taleb. Min, Taleb, ja. Så han, han står jo en harnakka på at IQ er bare en enorm bullshit-undersøkelse. Ja, samme personlighetsstruktur som han Taleb. Mm. I NTJ så kjenner jeg meg veldig inn i bøkene hans, hvordan han skriver. Jeg tenker litt likt som han. Som bare helt merker kaotisk. Altså, du prøver det. Ja, jeg synes ikke det er kaotisk. Altså, rest i første bøkene hans, Fool by Randomness og Black Swan og sånt, det, han har jo skrevet det provoserende kaotisk. Da. Men sjekk det greia. Her er noen PowerPoint slides. Altså. Ja, ja, ja. Men i hvert fall... Skal vi se... Hvem har vi vært det på med saken? Rogan, ja. 127 IQ. Ja. Det tror jeg er bra. Hvis, hvis du er litt smartere enn folk flest... så liker folk å høre på deg. Mm. Åja, det hadde ikke jeg tenkt over. Gjennomsnittet er 100, ikke sant? Ja. Det hadde spørsmålet ikke jeg tenkt over, ja, men det er innenfor rangeen av hva du kunne tenkt ut selv. Mm. Hvis han hadde sånn som Benjamin Netanyahu, som er 180, ikke, og sånn. Han sa mye, ja. Ja. Da henger det ikke med. Nei, jeg skjønner ikke hva man prater om. Så jeg tror han er ganske optimal med både personlig struktur, intelligens og som verdimessig og også ting i tiden at han som har slått, mange ting som har slått til da for han. Det er det mange problemer til mange norske podcaster hvor det er de intellektuelle sånn fritenkere eller folk fra akademia og sånn som lager egne podcaster og inviterer ofte, det har jeg sagt til mange av disse personene her også da, sånn, du er dessverre smartere, i alle tilfeller smartere enn gjesten din, og jeg vil ofte høre på deg i stedet for gjesten din, og det er liksom litt av hovedproblemet med ofte en podcast at, ja, at hosten er smartere enn, i mitt tilfelle så føler jeg jo alltid at gjesten er mye smartere på meg, og spesielt på de temaene vi skal snakke om, så er det jo, jeg har lyst til å bli lært opp, bli fortalt og få ny innsikt og kunnskap om noe vi ikke vet om. Ja, ja, ja. Så det er min gjennomgående en sånn booking-strategi, at ok, det her virker som en smart person som kan noe ikke jeg vet, ok, det blir bra. Men når programlederen eller verten blir for intelligent og for smart i forhold til intervjuobjektet, så er det ikke sånn det er vanskelig å få magien til å liksom sprute. Ja, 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 det er nok en cut-off. Det er, du må ikke være for ekspert hvis du skal ha podcast. Ja. Det er som Magnus Carlsen skulle intervjue og liksom litt sånn middelmådig sjakkspiller. Magnus Carlsen skal intervjue noen? Det var noen som helst. Sånn, liksom, skal Magnus Carlsen intervjue norske sjakkspillere? Sånn, det tror ikke jeg hadde gitt å høre på.
Da du vil bare Magnus Carlsen. Ja, du hører også etter gamen når han spiller mot Nepomniachtchi og sånn, så snakker de sånn jeg er queen for ball to bishop, text connection. Du skjønner ikke hva de prater om. For de snakker på så avansert nivå da. Det sånn de prater sammen ja. Når de prater om sjakk. Så hvis de to skulle hatt en podcast sammen så hadde de ikke skjønt noen ting. Nei, ikke sant? Vi vil jo høre om at han sitter og drikker whisky og vodka på hotellrommet eller drita av Carlsen og han spiller Hørsholm og en turnering. At han har en menneskelig side da. Mm. Det bringer oss til punkt fem da, som jo idrettsutøvere, idrettsutøvere er helt notorisk spinnemiddel på, og som er helt, hvis du skal bli en profesjonell idrettsutøver, så må du ha dette punktet på plass da, som er jo da, faktisk et toksisk mannsideal, ifølge den listen vi har her da. Ja. Men allikevel, så er det, hyller vi det i idrett og sport, men ikke i sosialverden og businessverden. Men når det kommer til idrettssport, så er det her at du skal alltid vinne, du skal dyrke eneren, og du skal vinne for enhver pris nesten. Ja. Det dyrker vi, og det elsker vi, ja. Og det hyller vi. Ja. Og disse menneskene, de av dere som er så heldige å ha møtt eller kjenner noen som er en ener i sin sport, jeg har jo møtt noen av disse opp gjennom livet, ja. Det er ikke de menneskene du har lyst til å dra på en ferie med eller ha en hyggelig middag med. Altså, det er, fy faen, det er. Det, altså, enere er... Hvis du skulle valgt en enere, hadde du kunnet dratt på fremøya. Du skulle til Las Vegas en uke. Ja. Hvem hadde du dratt med da? Las Vegas? Med en ener? Ja, i Norge. I Norge? Ja. Oi. Jeg kjenner jo ikke så mange enere. Jeg kjenner jo bare Carlsen. Jeg må tenke litt. Jeg har ikke oversikt over alle enere i Norge, ja. En uke i Vegas med Nordtug, det hadde klart kjedelig det. Ja, det hadde ikke blitt kjedelig, men ja, nei, jeg, vet, sånn, jeg kjenner jo ikke Nordtug om det liksom hadde vært en god match for meg. Da. Hvis du tenker på liksom, at hvis det hadde blitt fest, sprit, horer og ja. Noe litt hvitt pulver, så vet du faen, jeg er ikke sikkert. Jeg aner ikke. Det er ikke sikkert det hadde vært sånn min farse. Men, nei, men jeg tror det var sånn gjennomgående at de som liker, de idrettsutøverne ser som er enere, som skal vinne for hver pris. Jeg tror ja. De altså er litt skrudd sammen at det gjelder på andre steder også når de er ferdig med idretten, at det gjelder jobb, kanskje relasjoner, ja. Den type ting, at det der vinnerinstinktet kan... Vel, det her ser jeg at mange andre har et vinnerinstinkt å komme til jatsi for sånn der... Ja. Eller fotballtrening eller noe, og det er litt spesielt. Jeg har vært der litt selv, faktisk. Jeg tror det er problemet med toksisk maskulinitetsidealet om at man alltid skal vinne på alle arenaer, blir problemet. For eksempel, som jeg snakket om, hvis jeg er forretningsadvokat, og så er du veldig kompetitiv på jobb og går over like og sånn, men du kommer hjem, og så er du er ikke sånn mot barna dine. Du er en varm og snill og grei, for da har du pappa, liksom. Mm. Problemet med toksisk maskulinitet, du skal vinne i alle arenaer på jobb hele tiden. Eller at ungen dine skal også vinne hva faen det er, om de stiller opp, om det er innebandy, fotball eller svømming, så skal de ungene komme først. For å drive litt fjerndiagnostisering da, ja. så jeg et TV-program, som jeg må anonymisere, men det handler om tidligere idrettsutøvere som konkurrerer om å bli best. Mesternes et eller annet, mener du? Mesternes middagsselskap. Ja, riktig. Og der var det en fyr som var med, jeg ser det på min datalarmer, skjønner du? Okay. Har du sett den nye sesongen, eller? Ja, nei. Der var det en fyr som var med, jeg trenger ikke å si hvem det var da, men det var en ganske svær fyr, driver med noe inn på vannet. Ola Tufte? Driver, nei, cirka hun er da. Ok, på vannet, ok, rett, kjør. Stor fyr på vannet, men kan det være, må han tro? Det er lurt å være kompetitiv når du er i OL og sånn. Mm. Hvis du er det liksom på alle arenaer med alle folk hele tiden, så blir det liksom, du tar med deg spillereglene fra Ludo inn i jatsi, liksom. Ja. Det funker ikke helt. Ja. Det blir bare slitsomt. Mm. Du trer det ned overalt liksom, i livet. Mm. Så blir det bare slitsomt for deg. Jeg har oppdaget at jeg var veldig sånn, på en måte, jeg likte å vinne i alt. Var barn og yngre, og sånn, vi hadde på skolen at det var første mann til å, når vi hadde diksjon, husker du det, vi hadde på skolen for de vet ikke om det finnes på skolen enda, men da læreren leste opp en tekst og så skulle man skrive det som ble sagt da, ned i boka si og så da hadde vi sånn det drev jo læreren til vannvidd at den første som var ferdig å skrive den setningen skrev, sa ferdig, ferdig så hørte man ferdig og det var konkurranse med gutta venstre greide å skrive setningen fortest og ja. Og det var sånn der, da gjaldt det å vinne. Og i friminutten skulle man vinne, og i spill så kunne jeg kaste brettet og hive brikker og kunne klikke i vinkel og bli jævlig dårlig taper. Og det bare tenkte jeg sånn der, det var Nassim Taleb som skrev det i en av bøkene sin, bare sånn, det meningsløst, mest meningsløse aspektet du finner er mennesker som skal vinne nesten uansett hva det gjelder i livet. Det er fullstendig meningsløst. Bare vinne en debatt, eller vinne et argument, eller vinne det ene eller andre, det er ikke det det handler om.
Men nå har du vinnit I podcasten i verden nå. Jeg har ikke vinnit noen ting. Har du ikke det? Jeg har ikke vinnit en dritt. Kan du leve av det her? Ja, ja, men jeg har ikke vunnet. Det som har gått her med et vinnerinstinkt, så har jeg sagt sånn, denne podcasten her skal bli nummer en I Norge. Og når jeg har gjort det, så jeg på en måte, da jeg kongen, og da det den ikke, inngangen der. Ikke, det har aldri vært... aldri vært inngangen eller tanken til podcasten. Jeg har hatt møte med sånne der folk som har lyst til å samarbeide som skal tjene penger på det her da. Ja. Sånn, vi skal gjøre deg til nummer en, Wolfgang. Du skal faen meg bli nummer en podcasten her. Bare, men det er ikke et mål for meg. Dette er ikke en konkurranse hvor jeg skal vinne. Nei, for det ytre motivasjon, vet du. Ja. Det ingenting som blir bra nok hvis du ikke har indre motivasjon. Det går ikke. Nei, det ikke mulig. Det vinneraspektet, men jeg fant det så meningsløst jo eldre jeg ble, da. Sånn der, det der med å også, på en måte, ta tapet så tungt, og det ikke irriterte meg over at tapte på fotballkamp-treninga, tapte det I jatsi-partiet liksom, mot pappa, bare, å fy faen, jeg blir så forbanna, ikke sant? Men har du merket forskjell etter at du fikk barn? Hæ? Har du merket forskjell etter at du fikk barn? Eller? Veldig. Ja, hvordan da? Nei, bare, altså, konkurranse for meg, jeg greier ikke, jeg legger ikke sjelen ned I et spill eller en konkurranse lenger. Man kan si at man blir litt tjenlig person når man ikke greier, liksom, at man ikke, det kan være gøy med sånn familiestridigheter rundt kortspill og den type ting. Ja, ja, ja. Men det bare så utrolig energisparende og mye mer bliss, og mye mer, altså bare mye deiligere liv, og ikke bare drive og konkurrere I alt mulig. Og det sånn kompiser også som skal drive og konkurrere, Plutselig så har de begynt å trene. Hvor mange push-ups står du nå? Hvor mange push-ups står du nå? Jeg bare sånn, jeg drit. Jeg tar 10. Ikke sant? Jeg var 14 igjen da. Ja. Skal konkurrere, skal vinne. Så det sånn der, det konkurransaspektet så totalt meningsløst. Da. Når du oppdager gleden av å konkurrere med deg selv, så forandrer alt seg. Hva gjorde det for meg da? Ja, jeg synes jo man Zlatan Ibrahimovic, han ganske kompetitiv da. Jeg tror ikke han dark triad. Jeg tror ikke han psykopatisk. Jeg tror han egentlig han kanskje han narsisistisk da. Men han synes det var så deilig for barn, for det tidligere hvis han gjorde noe feil på fotballbanen, han skjøyte og så traff han tverliggeren, og så gikk ballen ut, så kunne han ligge 3 dager og bare agge på det da. Mm. Vet du at han fikk barn, så da var han irritert den kampen, og så kom han hjem, og så møtte han barna sine, og så var det borte. Betydde ingenting. Deilig. Altså, kan vi dra så langt, betyr barn alt? Eller? Er vi... Nei, det betyr, altså, tromfer det alt? Jeg synes, nei, jeg ser heller at jeg har 2 barn som jeg elsker, og, så jeg synes det egentlig. Mm. Men, hard science, forskningen, en jeg kjenner, nå, det her greier jeg ikke om å misere, fader, men han får tåle det. Mm. En jeg kjenner, som psykolog, som forsker på barnløshet og livskvalitet, fant ut nei, det å få barn folk som har fått barn de jo så ambassadør for å få barn ikke sant? Og du må få barn, du kan glede deg til å få barn se inn I barnas øyne og se litt deg selv det en fantastisk gave, du skjønner ikke hvor fint liv og du skjønner ikke hva kjærlighet før du får barn barn det livets gave, livet meningsløst uten jeg skjønner ikke hva jeg gjorde før jeg fikk barn barn og så har han faktisk forsket på det det sånn at de som går gjennom livet uten å få barn mindre lykkelige? Nei, faktisk litt lykkeligere. Det en myte. Det litt høyere livskvalitet enn folk som får barn. Mm-hmm. For når du får barn, så underdriver du de negative aspektene. Ja, det koselig å ha en baby og føle kjærlighet sånn, men liksom søvndeprivasjon, problemer på skolen, mobbing, arvestrid, senere livet, det bærer også med seg ganske mye negative potensielle aspekter da. Mye stress. Så han forsker, også, jeg vet ikke om han forsker på det på grunn av det her, men de kan ikke få barn. Hun kan ikke få barn. Mm. Og han altså psykolog og surfer, så alltid så møtte jeg han, og så sier jeg, faen så brun du da. Han har vært på konferanse på Hawaii, fikk hun med det, så jeg var en uke etterpå og surfet sånn. Mm. Jeg surfet det, jeg var der, jeg var på Pipeline, så møtte jeg neste gang, og så spør jeg, hvordan, jeg har vært på konferanse I Lisbo, og har surfet, og ble jeg, dro en uke før, og, bare, alt, og så kom det litt opp I tevåret, og så sier hun, kanskje jeg skal adoptere, ha et barn. Mm, ok, så går han I dataene sine, ett barn, livskvalitet, sjekker jeg. livskvaliteten går litt, men ikke så mye, ok. Ja, fikk han adoptere et barn. Og så går det et par år, og så liksom, at det barn litt eneste, men det jo sånn at man kan, den ordningen de hadde, man kan adoptere det faktiske biologiske søsken til den du har adoptert da. Ja. Ok, gå I datan sine.
To barn. Hmm, ska vi se livskvalitet. Ja, ja, ja. Mm-hmm. Adopterte, så de har to barn da. Og så møtte han på gata, og så hei, for at han har så god tid og alltid prater om surfist. Så spør jeg, hva blir det surfing? Ja, kanskje neste høst, høstferien, så kanskje vi drar til Tenerife og sånn. Ja, hva skjedde med Hawaii og alle de ting? Ja, Lars, jeg må snøpe, jeg må hente i barnehagen. Få to barn da. Mm. Og så gikk det en liten stund. Og så blir kona hans gravid. Oi! Hun som ikke kunne få barn. Yes. Og da må han gå ut av datene sine. Tre barn, livs... Oi, ups. Nei, ultralyd. Det tvillinger. Å, hei. Så nå har han fire barn. Siden har jeg ikke sett han! Nei, jeg har ikke sett han. Jeg tipper han. Jeg så han på gata, han bare, hallo, så jeg bare skriver, fortsatt han. For en livsklede. Fire barn, altså jeg digger det. Altså jeg var så satt på to barn, men hvis jeg kunne fått flere barn, overtalt kona, så tror jeg det hadde blitt fire. Jeg men jeg, har lyst, liksom... jeg har lyst på en flokk, altså. Skikkelig lyst på en, det har vært gøy å få en flokk, men vi burde begynt tidligere. Det ganske røft. Samme her. Vi burde begynt mye tidligere. Jeg skulle gjort alt om igjen, vi går tilbake. Ja. Jeg har 7-11 da, hvis jeg skulle ha tre barn, det hadde vært fint, altså. Jeg skulle begynt når jeg var 26. Bare en liten sånn variant til. Fire barn fra 26, perfekt. Ja. Ferdig produsert når du 36, så har du fått siste ungen ut før du 60. Noe sånt. Ja. Perfekt. Ja, fordi veldig mange av de årene, 20-30 årene, så gjorde man bare det samme som man gjorde hvert foregående år. Mm. Så det var liksom ikke så mye, liksom... Men det der lykke, jeg må bare si, med all respekt å melde til forskervennen din her. Ja. Det der, for meg er det sånn bullshit-forskning da. Altså sånn lykkefølelse etter antall barn, på hvilket stadie i livet, liksom, vi snakker liksom et spekter på 40-50 år, du lever 40-50 år til etter å ha fått barn igjen. Ja. Hvor i livet er det du måler lykkefølelsen? Er det rett etter fødsel? Er det på 5-årsalderen? Er det 10-årsalderen? Og jeg bare sånn, jeg kjøper liksom... Ja, dette var snitt da. Ja, men jeg kjøper jo liksom, jeg synes ikke man kan sammenligne det helt tatt, altså, fordi det er litt sånn jeg synes det er vanskelig å regne på det, eller helt tatt liksom forske på det, for det er sånn som Aslo Toye sa, altså, det er mye slit, det er mye jobb, du investerer veldig mye i barna dine, og får det igjen da med renter jo eldre du blir. Altså er det noe som, det snakket vi om før podcasten her også, hva er det vi bryr oss om, sannsynligvis kommer til å bry oss om når vi blir gamle? Det er ikke liksom at jeg har lagt 1000 podcast-episoder, at du har liksom psykologi-sjappet deg, har gått til himmel, du har tjent masse penger, og ting har gått jævlig bra. Du bryr deg om hvordan barna har det. Det er det som er liksom... Jeg vet ikke om Logan Roy er helt enig i det. Ja, han har sånn ufordragelig sultne psykopatbarn, så er det kanskje litt annerledes. Men det er sånn, det er liksom, for annet er det å glede seg over, så tenker jeg sånn, hva skal du gjøre når du blir 60, 70, 80? Hvem er det du skal... Skal du bare bry deg om deg selv da? Skal du bare ha partneren din, så kommer den partneren til å dø før deg? Og så er det sånn, hvem skal begrave deg? Hvem skal liksom holde deg i hånden når du blir gammel? Og bare sånn der, for meg er det bare sånn der, den investeringen du gjør overfor barn, får du, jeg kjøper den 100%, det får du igjen med så utrolig rente når du blir eldre, og det gir så mening da. Jeg subscriber også på den. Ja. Amen. Amen. Så det var antitoksisk mannsideal. Ja, veldig fint. Få mange barn. Så jeg prøvde å liste opp, vi hadde Patrick Bateman. Ja, nå er vi på 1,5 time igjen her, vet du. Du kødder. Nei, det går fort og solskang, vet du. Tiden flyr i godt selskap. Ok, men jeg prøvde å finne litt stress, kjapt da. Ikke stress med tiden, altså. Jeg bare, hvorfor det har blitt så populært, lurte jeg på da. Mm-hmm. Og så tror jeg det er litt med den pendelen som svinger, at hvis veldig mange blir veganere, og det er veldig miljøfokus, ja, da kjøper folk seg bensinbiler og begynner å spise bare biff. Ja, pendelen sånn svinger. Motreaksjon. Motreaksjon. Ja. Anti-wokeness, anti-feminisme. Mm. Ting har blitt for feminisert, det blir en motkultur. Og så tror jeg litt at det er sånn white man's burden, at unge hvite menn føler alle andre kulturer og kjønn og trans og homofile og kvinner og innvandrere og immigranter og alt skal løftes opp utenom den hvite mann. For han har vært så dum tidligere i livet. Og så tenker de, faen, det er ikke min feil at menn på 1800-tallet drev med slaveri. Mm. Jeg har jo ikke gjort det. Mm. Eller opprettet kolonier. Det er jo ikke jeg. Så skal jeg sitte igjen og få white man's burden, sitte igjen og få straffen for det? Altså, jeg bare, hvis noen plumper ut med at det, liksom, slaveri er en hvit manns oppfinnelse, og at hvite mann, europeer, var dominerende i slavehandelen, så må man virkelig bare
gå in I materien och verkligen läsa på och bara ta till motmäle för det är liksom den största bullshiten och det största lögnen du hör hela tiden om slaveri är som att det är som man liksom går in på det afrikanska slaveriet då. Ja, ja. Alltså från muslimerna till hur afrikanerna själva har liksom sålt slaver till varandra och bara sånt. Det är totalt mess. Ja, ja. Fullständig mess. Så det är sån där den vita mans brydde arvesyn där det är den största bullshiten då men liksom nej men att unga män ska liksom känna alltså som ska känna på forfedres mørke historier og, Jeg skal sitte inn og ta regninger for det. Altså, det er så absurd, da. Men det litt sånn der, hvis man da aksepterer det også, det, ja. Det synes jeg det trist, at man som aksepterer går inn I den rollen og aksepterer at, ok, ja, jeg skal bøte, jeg skal backe disse ideologien og tankene og sånt også. Det synes jeg bare enda tristere og farligere, egentlig. Har du sett Atlanta, den TV-scenen, eller? Nei. Fy faen, det bra. Jeg hørte det jævlig bra. Det sinnssykt bra. Det en episode der hvite I dag må bøte for det slaveri for fennems jord. Det ganske morsomt. Og tragikomisk. En episode. Så jeg tror pendelen svinger. Hvite manns byrde. At de vil ha et mann. Jo, Patrick Bateman. Det ung hvit mann. Det kult. Det kult. Det kult. Hva tenker du på? Han sterk, han tøff, han bryr seg ikke om noen andre, han selvstendig. Jeg adopterer det som et ideal. Og så vil de ikke identifisere seg som incels, selv om veldig mange av de det. Ja. Det ikke noe kult å være incel. Mange som spør meg, hva faen det incel-greiene, Wolfgang? Så blir jeg jo så skyldig da. Det jo, jeg tenker jo litt sånn sekkebetegnelse for... unge, seksuelt frustrerte gutter som har mistet liksom, trua på samfunnets fordelingsevne ja. Når det kommer til sex og... Involuntary celibacy. Ja, altså, det, mye, ja det som definisjonen? Altså, det ufrivillig celibat for unge menn? Det som incel-kjernen? Jeg hadde en voksen mann I 40-årene som pasient, som kommer til meg for et angst for noe annet. Aldri hatt dame, og så kom apps, og så sier folk at de har lastet ned Tinder. Og så var han på Tinder, betalte sånn at man kan se om andre har liket deg og sånn. Tre måneder. Jeg tror det kostet 1200, jeg husker ikke helt. 1200 kanskje. Han fikk null hits. Null likes på tre måneder. Han så kontaktet han Tinder. Han jo også et driftig fyr, men så han kontaktet Tinder og forklarte saken, så han fikk tilbake betalt de pengene. Men det tenker jeg jo incel, de prøver å komme ut på markedet, kjønnsmarkedet. Han fikk null likes. Det var veldig trist da. Det jo som liv og naturen, det jævlig brutalt. Da. Man, ja. Da må man til starten av episoden her, må bestemme seg for, det liksom den eksterne verden, det noe gærent med, og som skal hjelpe meg på rett kjøl, eller skal jeg skape min egen lykke, og vet hva? Hva det faktisk kan gjøre selv for å forbedre situasjonen. Da. Og derfor identifiserer det seg kanskje mer med Sigma Male, hva en sånn sterk, drevet mann som man ikke trenger noen andre, i stedet for å være incel, for det høres ikke så bra ut. Sigma Male, Patrick Bateman, Joe Rogan, jeg litt Rogan, jeg litt Jordan Peterson, det kan identifisere meg med Andrew Tate, ja. Blant mine studenter, høyskolestudenter, hvis man spør dem hvor mange prosent synes Andrew Tate litt kul og litt bra ideal, så det 45% av menn svarer ja. Det ganske mange. Ja, det mye. Blant kvinner, så det hvor mange prosent synes han et bra ideal, tror du, blant kvinner? To. Et, en. Nesten riktig. Ja. Så det enorme kjønnsforskjeller da. 45% versus 1. Jeg så overrasket at folk vet så mye om alt at de greier å svare på det, for jeg har bare fått liksom bits and pieces. Det det jeg baserer mine få inntrykk av på. Jeg har en psykologipodcast som heter Synapsen, vet du? Hvis folk er interessert I psykologi. Ja. Hypnose, drømmetydning, personlighetsforstyrrelser. Og så spurte studentene mine, hva har du lyst til å høre en episode om? Andrew Tate. Ja. Jeg bare... Who the fuck, hvem det? Det her var det I fjor da. Ja, samme her. Vet du ikke hvem det Akkurat som jeg ikke skulle visst hvem Jonas Gahr Støre var. Liksom. Ja. Jeg bare, nei, ok. Men vet du hvem ville reise her da? Hæ? Hvem da? Nei, ok, glem det. Men
Og så har jeg laget en episode som jeg ikke har spilt inn enda, så snakket jeg med deg om det, så oi, det jo enormt mye info om han fyren på nettet og intervjuer, så jeg har liksom gått inn i det. Mm. Tatt, så det veldig kjønnsforskjellig der. Jeg tror ikke moren min vet ikke hvem mener du tenkt her. Altså, jeg skulle jo i podcasten til Oscar Westerlin i fjor sommer, og da var det sånn som så sa han, faen, vi må snakke om Andrew Tate. Jeg bare sånn, ja, Andrew Tate, det må gjøre seg på bussen inn til byen. Jeg bare, faen, hvem Andrew Tate? Måtte høre en podcast og lese meg et opp, bare sånn, faen, er det her da? Men ikke han, Oscar Westerlin, litt Norges Andrew Tate, eller? Selv om han ironiserer litt over det? Nei, altså jeg kjenner ikke Oscar personlig veldig godt. Jeg har møtt han de gangene vi har spilt inn podcast og tekster og styrer på litt. Så, ja, ja. Så jeg er jo veldig, veldig mye yngre enn meg. Mm. Og på et helt annet sted. Men så jeg kjenner meg mye igjen i 20-årslivet mitt, som ja, de gutta ja. Der, men det er på litt annet nivå de gutta der holdt på da. Ja. Men Oscar, altså i mine øyne, altså, det er vel så langt unna Andrew Tate du kan komme. Altså, det, er, okay. Det er en snill rolig. Han virker veldig snill. Han, altså, hvis du tar vekk, han er en karakter, altså, kamera går på, så har han en sånn entertainer-gen, som ja, ja. Veldig få har, og kan liksom være litt morsom og rope, og være litt gæren, og være litt drøy. Men første gang jeg hadde han i studio her nå, det var bare så sjekket det første podcasten jeg hadde Oscar her, okay, før vi virkelig breaket gjennom. Nesten litt på kanten beskjeden, superhyggelig, ydmyk ja. Gutt. Absolutt, og jeg bare sånn der, som bare har, som er nysgjerrig, er uavhengig, veldig, veldig uredd til å liksom bare bygge ting og ta masse, masse risiko. Og det var sånn, der, for meg er det han, hvis jeg hadde vært en sånn, en dame på 50-60 år, så jeg tenkte sånn, ja, men for en kjekk, ung, knakende, fin svigersønn. Ja. Altså, det hadde jeg tenkt bare sånn der, det sånn, men altså det når du får den famen som han har gjort på liksom 1,5-2 år, så kommer jo ikke det liksom uten reaksjoner heller, at det er reklame mot barn, og det er kritikk, og det ender veien, og det er drøyt. Oh ja, oh ja, oh ja. Men altså, ja, hva skal jeg si? Altså, en superenkel, hyggelig, ydmyk fyr, i mine øyne da. Ja, jeg synes han er morsom, jeg. Han, det er noe litt unorskt over stilen han så. Jeg synes han er en helt vanlig gutt, ja. I den alderen der, som mennesker som jeg altså, når jeg går til å bli vakt med egne 20 år, han er jo sånn tverrsnittet av en gutt som har lyst til å feste og ligge rundt, ja. Og ha det gøy, ja. Og tjene penger. Ja. Altså, det var meg en sånn der, kunne vært hvem som helst. Liksom. Men siste punktet da. Ja. Hvorfor er det blitt så populært i dag, en student etter og sånn? Jeg tror, et viktig spørsmål jeg har, som jeg snakket litt om med selvmord, er det manglende fokus på mannehelse? Spesielt unge menn? Jeg vet ikke mer. Men jeg synes spørsmålet blir kanskje litt vagt. Jeg synes kvinnehelse faktisk er viktigere enn mannhelse. Hvis vi skal, man skal ikke veie det opp mot hverandre. Jo, fordi mannhelse har vært så jæskla dominerende i medisin alltid. Hvis det er noen menn lider av hjerteinfarkt, eller, da skal vi satt alt penger på det. Menopause, menstruasjon, det er ikke så viktig. P-piller sånn, prevensjon, det er damer, P-piller for menn, nei, det forsker vi ikke noe på. Så det har vært så skjevt så lenge, så det at det er økt fokus på kvinnehelse synes jeg er helt betimelig. Men særlig med psykiske plager, så tror jeg, vet jo, det er så mange unge menn som går og sliter og har det helt jævlig å være på randen av selvmord og sånn, og bare går med det inni seg selv. Ja. Det er ikke bra, altså. Nei, det er jeg helt enig i. Det er jo ikke dogme, men skal vi si, den evnen til å gå ut mens du virkelig har de dype store problemene som da ikke skal i nærhet kategorisere som syting eller klaging, den type ting, at da ligger det også et ansvar hos mannen liksom, å ta det steget ut av og oppsøke hjelp. Da. Ja. Litt, men kvinner. Men han må vite at man kan gjøre det, og det må være akseptabelt, og man vite at man kan gå til fastlegen sin. Og men jeg tror vi er skrudd sammen sånn, jeg tror ikke dette her bare er noe sånt som er i moderne tid, men jeg tror det er et eller annet med mannen som liker å trekke seg unna flokken og dø i stillhet. Da. Altså bare sånn, ja. Nå vil jeg hanskes med sine egne ting og ikke ha for mye styr, og jeg tror også det var en av dem som sa at alle andre mennesker har jo så utrolig mye greier å styre livene sine, og laster og problemer. Ja, ja. Jeg skal for faen ikke legge mine problemer over på barna mine, og kona mi, og venner. Altså, faen, de har jo nok å styre med. Sånn tror jeg veldig mange menn tenker, som er en rasjonell tanke. Ja.
Jeg tror det en rasjonell tanke, men så tar de livet av seg, så det ikke bedre for kona og barna. Definitivt ikke. Så, definitivt så, ikke. Så grunntanken var god da. Ja, altså, men, så jeg, men, sier ikke det, jeg sier ikke det er bra at man skal altså, begrave det der greiene inni seg, men jeg tror bare at vi har det inni oss, at vi har ikke lyst til å legge våre problemer over på andre mennesker. Jeg tror menn ja. I stor grad er skrudd sammen på den måten der, fordi vi har lyst til bare ikke... Okay. Jeg tror det er sant, men jeg tror mange menn trekker det alt for langt, at det er for lite åpne om ting. Definitivt, definitivt. Så, og det er selvmordsstraten sier så det snakker for seg. Nyansert bilde. Ja. Men så, altså kvinnehelse, ja. Da, til sånn der, når du nevnte det, så er det er jo mye vanskeligere og mye mer å forske på når det kommer, for det er alle disse hormonsvingningene og alle aspekter, at det er sånn, ja. Jeg tror det er å forske på mannesyke og kropp og anatomi og alt det greiene her, så er det mye mer linær forskning da, eller at du får mye mer kanskje like resultater, mens kvinner har så utrolig mange faser, at det er mye mer komplisert og kanskje mye mer å faktisk utrede der sånn forskningsmessig at den kvinnekroppen er kanskje mye, mye mer komplisert enn mannekroppen. Mye mer hormon, veldig mye mer hormondrevet. Ja, som gjør at det er vanskelig å sammenligne. I løpet av en måned så er jo vi ganske likt hormonnivå. Ja. Det har vært å trene seg hvor litt opp og så litt. Kvinner synger veldig. Jeg har en kompis. Det kan man kanskje ikke si. en kompis. Han er litt drøy fyr altså, men han er ikke sammen med dama sin når hun har PMS. Nei, akkurat. Så. Stikker på hytta. Hva gjør det? Så spør henne. Så skriver han i kalenderen sin. 29.30-31. Ok, da stikker jeg på hytta. Alene. Jeg orker ikke å være sammen med henne. Ok, så ille. Men da må du jo snakke med henne om det, sånn at du faktisk... Hvis hun er så ille, så må jo hun gjøre noen endringer. Hvis menn hadde hatt PMS, så hadde de hatt veldig bra medisiner for det. Og opplegg for det. Kanskje? Nei, det er jeg helt sikker på. Tror du det? Ja. Det er mange som mener at man... Altså, jeg har ikke noe steik eller noen sterke meninger rundt det, men at mannhelsen er så kraftig underprioritert, ikke sant? Sånn Espen Goffeng og Kjetil Rollenes, altså stadig ut og påpeker sosiale medier og sånt. Og så det er jo sånn... øyes og ser også, da. Altså sånn gutter sliter i skolen, liksom. Veldig, du sa mye sånn selvmord, altså, sånn, men det er sånn, må man sette seg utrolig opp mot hverandre da? Altså, nei, sånn, absolutt ikke, jeg burde ikke gjøre det heller, man burde ha menneskehelse, ja. At det skal være mannhelse, eller at det skal være umaskulint å være en god far, eller vise svaket til å være åpen, sånn. Det er bare helt fiktiv dikotomi, det har ikke noe med naturen å gjøre det heller. Sug litt på den her da, den her overdiagnostiseringen ja. av folk, ja. Som jo er en veldig, som jeg snakket med Mette Kalager om, som vi skal gjøre en episode på også, okay. At vi oppsøker lege for mye om de problemene vi har. At du da kan havne i en sykehusloop når det egentlig ikke feiler deg nå. Som også, som måte, man sier at man skal til gå, dette er kanskje litt på siden kanskje, av psykologi og, okay, okay. Og psykologen, men i hvert fall det å gå og sjekke seg en gang for mye, bare for sikre skyld, ja. Er veldig mange leger som jeg snakker med i hvert fall, anbefaler det ikke det helt tatt. Ikke sjekk deg hvis det ikke er noe gærent med deg. Nei, det er veldig mange. Jeg har masse pasienter som er på en slags behandlingsodyssé hele året, fordi de er av vikarierende ting. De er redd for hjernesvulst, og så neste måned er de redd for ALS, og så er de... Og så børner de masse penger på alle Eris og Volvo til å ta neurologiske sjekker og ting og ting. Og så er det er litt sånn karikert med menn, da. De oppsøker jo hjelp når de egentlig ikke trenger det. De får... nå har jeg vært med på en podd med han Asha Kartberg som litt ut en bok om panikkangst. Ja. Kjempebra bok som jeg kan anbefale. Ok. Mens menn, når de har panikkangstanfall, så tror de at det er noe galt med hjertet deres. Ja. Så de, tror du det er hjerteattakk? Tror du det er innført? Ja. Hjerteattakk. Så 39% av de som er på legeakta akkurat nå, eller på hjerteintensiv på sykehuset akkurat nå, det er ikke noe galt med hjertet deres. Ja. Det er menn som er redde for at det er noe galt med hjertet deres. Og så får de kjempedyr oppfølging, behandling, døgn, EKG, koster kjempemye de sykehusplassene. Ja. Det er ikke noe galt med hjertet deres i det hele tatt. Men oppleves det helt likt? Nei, for de vet jo ikke om hva symptomen på hjerteinfarkt er. Det er ikke trykk i bryst og hjertebank som er symptomen på hjerteinfarkt. Det er feil. Hva er det for da? Det er jo stråling i arm og det andre symptomer. Ja. Men når de mennene kommer inn der og hjelp, ulv, så er det jo så hjelpetrengende, så de får behandling. De trenger det ikke. Mm. Mens når menn er deprimerte,
og egentlig trenger hjelp, da oppsøker de ikke hjelpeapparatet. Nei. Når de burde gjort det. Ikke sant? Så det litt opplysningsarbeid å drive med der også. Sånn kroniske lidelser oppsøker med en ikke hjelp for, mens... Særlig psykiske. Også ofte med kreft at jeg har gått med det. Nei, ja, nei, jeg har hatt vondt I ryggen. Ja, du har jo lungekreft, du har kjempesvulst. Hvor lenge har du hatt vondt I ryggen da? Nei, jeg vet ikke. Og så bare, det kjempelenge? Ja. Årevis? Ja, ikke sant? Det har kunne vært oppdaget lenge før. Ja. Da må, så hvis det noe gærent med kroppen, da må man, da bør man sjekke det opp. Det I hvert fall hvis det kronisk. Men det disse akuttilfellene som jeg tror man må komme til livs. At, og der det jo kanskje kvinner litt mer sånn stressende enn menn, at hvis det akutte tilfeller, at det vondt I kroppen et eller annet sted, så oppsøker man legevakten eller liksom lege umiddelbart, da, når det egentlig kanskje bare går over seg selv. Du kan jo bruke regelen til Kong Harald, for eksempel. Jeg tenker han har en bra regel. Ja vel. Fordi han hadde jo blærekreft, var det ikke det? Akkepeiling. For et par år siden. Og så var han holdt tale på kreftdagen. En veldig fin tale, ja. Som jeg tror han har skrevet selv. Ofte jo noen av talene hans litt stilisert. Han ganske bare funny, da. Han en funny. Han glipter til, han altså. Han glipter til? Ja, han glipter til. Men det var en veldig fin tale, og så kommer journalist, jeg tror fra VG etterpå, så spurte han, ja, hvordan går det med kreft nå? Er du mye bekymret for å få kreft igjen? Nei, tenker ikke noe på det. Ja, men burde det ikke det? For hvis det jo sånn, hvis du har hatt kreft en gang, så det større sjanse for å få det igjen. Litt døft spørsmål, da. Og så sa Kong Harald, nei, det var ikke sånn jeg fant ut at jeg hadde kreft innen bekymring. Jeg sto opp en dag, og så tisset jeg blod. Mm. Og så tenkte jeg, det et dårlig tegn. Det dårlig tegn. Så jeg ringte legen min, han egen livlege. Ja. Han, hva heter han, på Rikshospitalet. Jeg beste legen min. Jeg ringte legen min. Så han hadde det som regel, hvis det kommer mye blod ut av kroppen ja. På et eller annet sted, ja. Oppsøk hjelp, eller hvis det veldig, veldig vondt over lang tid, ja. Oppsøk hjelp. Mm-hmm. Ellers, ikke gjør det. Ja. Kissklås. Ja. Det veldig god, veldig så, god regel. Hvis du har en veldig rar førflekk, den kanskje ikke vondt, eller det kommer ikke blod, så blir det, det noe veldig rart, men ja. Ja, men jeg enig. Amen til og high five til Harald. High five til Harald. Ja. Hører han på podden din, vet du det? Ja, jeg jo lurt på... Ganske fet gjest, da. Det har vært en fet gjest. Altså, jeg kunne tatt hele bunchen, ja. Altså, ja. Durek, Märtha, Håkon, Durek. Mette Marit. Kunne hatt house party og rosévin med Mette Marit. Kunne vært gøy. Vet, Håkon veldig interessert I fransk disco og funk og sånt, vet du. Ja. Daft Punk musikk og sånt. Ja. Harald, kunne vi snakke om hva da? Seiling og livet og livsfilosofi. Sånn, bli født inn I en rolle man ikke har bedt om. Og det mye interessant å snakke om der som ingen har tørt seg innom. Ja, veldig. Og Lille Marius. Ja. Lille Marius, ja. Det jo noe større der, altså. Men han, ja, det jo mer et celebert liv, kanskje, enn noe annet. Tipper han ikke sånn kjempebegge. Så celebert liv veldig gøy, tror jeg, når det 20 år eller sånt. Men være en celeber person når det 40-50 år. Ja. Når du ikke har bruk for de celebre fortellene, da det bare dritt. Gripende historie med de barna, døttene, tar I bena. Ja. Det mye å ta av der. Ja, det det. Durek tror jeg kunne bytte et fyrverkeri av en podcast da, hvis jeg hadde fått den til å åpne. Han hadde vel kanskje stilt deg på? Ja. Men han får vel ikke lov av kongehuset nå? Nei, jeg tror han har lært av mange blundere. Hvis jeg skal flytte dit og sånt. Men jeg tror jeg hadde... Vi skal jo ha om Durek neste gang, når jeg skal fjerneorganisere folk med personlighetsforstyrrelser. Jeg synes han har ballere. Altså, han virker totalt fryktløs, liksom. Altså, bare har en markedsføringsidé til liksom, house-låten sin som skal ut på Spotify. Ja. Nei, bare gjør det. Tenker ikke. Bare så kjører på. Ja. Få masse kritikk. Ja. Men jeg tror jeg tipper han leser ikke medier og sosiale medier så mye, så jeg tror han blir, sånn, skåner seg selv for... Det massive eksponeringen som vi ser da. Så det bare sånn, jeg tror bare et preller av han ganske greit. Da. Ja, så han noe litt som man kaller skizotypal ifølge meg da. Ok. Så han lever faktisk I en litt annen verden. Ja. Han lever ikke I samme verden. Nei, det tror jeg du har rett til. Han lever I en litt sånn magisk verden da. Ja. I gamle dager så hadde han vært trollmann eller medisinmann I stammen eller sånt, vet du. Mm. Fått den rollen. Ja. Så han bryr seg ikke om det, for det jo ikke I hans verden. Mm.
Så. Du ser på det, han har en sånn aura I karakter at han virker veldig overbevisende. I hver tidsperiode så ville han vært en veldig overbevisende person. Ja, I nesten en hver jobb også. Vært sånn baptist preacher. Ja, whatever. Folk til besvime, eller bilselger. Ja, det nettopp det. Ser, eller hva sånn, som helst. En sånn mellomleder på McDonald's også, ja. Så han en fet mellomleder. Så lager litt stemning og... Vært diplom. Employee of the month. Samme person. Ja. Ja. Og spirituell, ikke sant? Og spirituell, ja. Det liker jo damer nå I disse dager. Spirituelle, ja, ja. Men åh, det går jo... Sklir de av bare krakken. Ja, nå skjer det ut her. Gjør ikke det? Jo, jeg skal opp... Nei, jeg fikk vel oppsummert det, gjorde du ikke det? Jeg vet da faen, hvor vi endte opp her nå... På kongehuset. Jo, men Kong Harald, det hadde vært en unødvendig å si, en ære, men det hadde vært oppriktig spennende å stille til praten. Kanskje vi skal løfte frem han som bra mannsideal, da? Ja, kanskje jeg vet for lite om Harald til å si... Jeg vet alt. Jeg vil ikke fjernognostisere han, for Donald Trump har jeg ekstremt mye info om. Ja. Andrew Tate også, da synes jeg man kan gjøre det. Ok, ja. Kong Harald, jeg vet for lite om hvordan han egentlig Jeg har hørt han med så mye sosiale lag, så han veldig morsom, veldig mye historie. Også jeg har hørt at han ganske drøy. Jeg har hørt han er jævlig drøy. Ja. Og så virker han som snill far og klok mann. Og, ja, samtidig han litt macho. Han ute på havet og seiler regatta, og han lar seg ikke pille på nesa. Kanskje han bra, jeg tror han mye bedre mannsideal enn Andrew Tate. Og jeg tenker om Kong Olav da, altså han var jo sånn råtass, han ga jo litt, altså det var jo en annen tid også, men han kunne være ganske skarp I kjeften da. Ja, han var rad, han var mer radikal, han var en rad type, hoppet kjempelangt I Holmenkollbakken og hadde du tørt å sette ut for Holmenkollbakken eller? Har du stått på toppen der? Jeg for gammel nå, da blir det, da ødelegger en eller annen fotball, et fotballkne. Hoppet 70 meter, altså eventuelt, han var rå type. Jeg kan ikke si noe annet. Nei. Han var elsket, men folk elsket jo Kong Olav. Ja. Selv om det litt sånn som Einar Førde, jeg tror ikke mye av liksom, de utsangene og kanskje de tingene som ble sagt og gjort kan nødvendigvis tåle dagens lys. Da. Tenk deg all den utroskapen som har vært I kongefamilien nå. Jeg var på en fest, kjente Travelers Club. Ja, det South Park driver å gjøre nå da? Det sånne selskap I Oslo. Er det det? Jeg var det igjen. Som lukket selskap, som Kong Olav var med I. Sånn. Ja, ok. Norsk eller internasjonalt, eller? Norsk, men det nok internasjonalt. Sånn polfare har sånn society... Ok, eventyrer og milliardærer klubb, liksom? Helge Ingstad, ja. Mm. Hvis du skal være med deg, så må du holde et S eller en tale om en eller annen slags bragd. Mm. Ja, kult. For å være der. So far, so good. Men du får heller ikke snakke om noe som det er snakk om der. Men kun for menn, eller? Ja, det ikke åpen for damer. Perfekt. Det ganske drøyt I vår lager, altså. Ja, men at det bare for menn, tenker du? Ja. Nei, jeg synes ikke det så drøyt. Altså, menn må jo få ha sine klubber og kvinner må få ha sine... Det kjempefine lokaler, rett bort til Oscarsklatte. Ja. Serverer bare gin tonic. Perfekt. Det liksom sånn kolonialist. Det kolonialist. Sign me up, altså, hvor hvor mange episoder og... De må ha gjort en slags bragd for å være med der da. Jeg måtte fortelle en historie om har du vært her? Er du medlem? Nei, jeg ikke medlem. Jeg bare var der, så jeg fortalte en historie om en reiseskilder jeg skal ikke ta den nå Kom du inn? Nei, jeg bare var der på en fest okay. Men jeg holdt en slags forelag men det lå å røyke der det ikke steder der lå å røyke lenger I vår dager Og da har han noen bilder på veggen av sånn Kong Olav og Nansen på fylla og sånn. Fordi de drev å ture på I den klubben da. Ja, ja, ja. Så der lever de som det jeg må komme inn på det her. Ja. Jo, da går jeg bilder med Kong Olav og Nansen på fylla som jeg så på det stå der. Mm. Ja, ok. Ja. Nei, men det mye med kongehuset som interessant her. Men den klubben her høres jo helt topp ut, ja. Men med røykinga, det kunne jeg spart meg for. Jeg røyker om nå, ja. Ja, det blir så jævlig mye mas med klesvasken. Jeg synes det fint å henge skjorten opp igjen, og så bruke den igjen neste helg. Ja. Uten å måtte vaske. Fy faen, det var dritt I gamle dager, det har vært på lastskjeden denne hele kveld og sånn. Ja, herregud. Jeg tenker det kunne være hvor som helst, men det lukta dritt av det. Men skal vi si hva moralen er da, med maskulinitet?
Jeg forstår mekanismen hvorfor det har blitt såpass... Nå hylles jo maskulinitet. Jeg har på følelse at maskuliniteten gjør comeback nå, at nå det veldig sånn at også kvinner også står liksom mer og mer, altså, ikke frem, men at de hyller maskulinitet, at menn må få lov til å være menn, de må få lov til å være aggressive og vise altså sinnefølelser, og stikke ut og sånn, gjøre fysiske ting, og jakte, og drive idrett, og brøle, og være litt sånn guttunger, og være dominerende, og liksom, være sånn gode gamle mannfolk, tror jeg, som virker som det gjør litt sånn comeback nå, at den her beta-mailen er veldig ut da. Ja, jeg tror det. Jeg tror det. Jeg tror det. Let's go! Let's go! Ja. Vi skal jo prøve å holde det på en time. Det ble ikke en time. Nei, altså vi kan prate noen minutter til hvis du vil. Hva tenker du? Skal vi hoppe videre til neste tema? Vi kan neste tema blir vel personlighetsforstyrrelser, eller var det... Nei. Ja, det var jo på planen det. Litt mørkere saker, men vi greier vel å få litt latter ut av det også. Personlighetsforstyrrelser er et av mine favorittfelt innen psykologi, altså. Ok. Da skal vi lukke, da. Da kommer folk på å kjenne 13% av befolkningen i Oslo har personlighetsforstyrrelse. Herregud. Så enten kjenner folk seg igjen i en personlighetsforstyrrelse vi snakker om, eller så kjenner de noen som har en. Så i et klasserom så er det da, med 20 elever, så er det to stykker som ikke har riktig far, og så er det 1,3 personer i klassen som har personlighetsforstyrrelse. Det er bare fyller seg opp med gærning. 1% blir utviklet schizofreni, og så the story goes. Det er nok av greier å... Ja. Ja. Morsomt. Ok, men da skal vi lukke Sigma Male Toxic Masculinity kapitlet. Er du fornøyd? Ja, vi gjør det. Ja. Jeg kommer til å bli hyllet av denne episoden her. Tror du at folk kommer til å reagere litt på ting også, kanskje? Eller? Ja, det får vi håpe på. Det er gøy da. Så klipper vi ting ut. Jeg spør på hva folk synes om mitt syn på fjernlegendisering, men jeg står innenfor det. Ja, men det må du gjøre. Ja. Jeg backer alltid av initiativ og ideer her. Ok. Ok, da hopper vi videre. Yes.